Da kan vi begynne. Da det jo veldig hyggelig å ønske velkommen, hjertelig velkommen til en ny klimafrokost. Mitt navn Anne Hjortveit, jeg nestleder i Norsk Klimastiftelse, som Norges grønne tankesmie, og vi har vårt hovedkontor i Bergen. Og tusen takk til alle dere som har meldt dere på. Det alltid veldig hyggelig å se at det dukker opp folk på de kunnskapsdelingene våre. Og så synes jeg det ekstra hyggelig akkurat i dag på grunn av det tema som vi har. Og så det veldig mange som følger med fra hele landet. Det jo også en av de godene man har når man får lov til å bevilge strømming og kunne sende dette overalt. Og tusen takk til alle dere innledere som stiller opp for å dele kunnskap og bidra til det vi kaller en opplyst og saklig samtale om viktige emner. Og dagens problemstilling lyder som så. Status solenergirevolusjonen. Hvordan sikre solenergi i Afrika og i regioner der olje, kull og gass vil være alternativene? Og hvordan kan Norge bidra til å dekke behovet for solenergi i Afrika og andre utviklingsområder? Litt grann om oss selv først. Det jo sånn at Norsk Klimastiftelse en redaktørstyrt stiftelse. Det betyr at vi arbeider under redaktørplakaten, og Anders Bjartnes, som sitter på hjørnet der og skal opp etterpå, han vår ansvarlige redaktør. Og for Norsk Klimastiftelse så betyr jo det at vi ikke tar imot penger fra givere som interessert i å fremme et spesielt syn eller en bestemt interesse. Men så trenger man jo penger for å drive en stiftelse som skal gi ut publisistisk arbeid og invitere til sånn som i dag. Og i Klimastiftelsen har vi vært veldig heldige. Siden 2014 så har vi hatt en god støttespiller som gjør at vi kan invitere til de frokostene her. Og det Kavli-fondet. Og dere som har vært på frokost hos oss siden 2014, dere ser at vi alltid har med Kavli-fondet som en, bare for å markere hvor vi får vår støtte fra. Og takket være støttene fra Kavli-fondet så har vi faktisk kunnet invitere til drøyt 60 klimafrokoster de siste årene. Saklig forskningsformidling og kunnskapsdeling om klimakrisen og hvordan vi løser den sammen, det det sentrale for vårt oppdrag. Og så hadde jeg bare lyst til å dele med dere i dag at vi har fått den gode nyheten om at Kavli-fondet de har gitt oss fornyet støtte, slik at vi kan invitere til frokoster her i nye 2 år. Og det er vi ytterst takknemlige for og glade for, og så derfor hadde vi veldig lyst til å si det her i dag. Så det er jo ikke så veldig mange som har lyst til å støtte ting der de ikke har noen påvirkning, men Kavli-fondet støtter oss og vår forskningsformidling og kunnskapsformidling, så tusen takk for det. For et tid siden så skrev Terje Osmundsen, grunnlegger og administrerende direktør i Empower New Energy, en artikkel om solenergi, og der kommer det fram at Afrikas andel av verdens samlede solenergiinvesteringer, de fortsatte å falle, og i 2021 så utgjorde nye investeringer i sol mindre enn 0,4% av de globale investeringene i solcelleenergi. Og tatt i betraktning at Afrika er et land med så store muligheter, så er dette veldig triste nyheter. Afrika trenger ny fornybar energi, men det gjør det jo også vanskelig i det hele tatt å nå klimamålene på et kontinent som bruker paraffin, olje og kull, og der rundt 600 millioner innbyggere ikke har tilgang til elektrisitet. Så på bakgrunn av den artiklen og det at vi leste oss opp, så inviterte vi Terje Osmundsen her i dag. Terje, du kan komme opp. Du har store kunnskaper om både solenergimarkedet og om Afrika, og du skal innlede om følgende. Hvordan ser utviklingen ut i Afrika sammenlignet med andre verdensdeler? Hvorfor er Afrikas andel av solenergiinvesteringene så lav? Og hva kan gjøres for å øke andelen raskt? Og hva kan Norge, eller bør Norge, bidra med? Hvilken politikk er det som trengs? Og dette skal du snakke om nå. Vær så god, Terje. Takk skal du ha. La meg først bare si god morgen alle sammen, og la meg først bare si at det å få bli spurt om å komme innlede på frokostmøtet i Klimastiftelsen er en ære, og jeg har bare lyst til å si at for de av oss som har brukt mesteparten av vårt viktigste liv på å forsøke å bringe disse temaene på dagsorden, så har det alltid vært en inspirasjon å få lov å være med og følge Klimastiftelsen og følge energi og klima. Dere er en viktig stemme, og det er en viktig premissleverandør for kunnskapsbasert debatt på disse områdene. Bare lyst til å ta en liten bakteppe. Det kom nylig frem en analyse som viste at hvis Afrika ikke klarer den omstillingen vi skal snakke om i dag, så vil Afrikas klimautslipp i 2050 tilsvare USAs i dag. Det er bare for å sette det på perspektiv på utfordringen vi står overfor. Samtidig så vet vi at
Ja, hvis du ser på situasjonen i Afrika i dag, så vet vi at det er hver dag en rekke urapporterte ekstremværhendelser som vi ikke hører så mye om. Vi hører om det av og til når det er sånne enorme flommer som i Somalia og tørke, men hver dag som dere ser på kartet, så er det urapporterte ekstremværhendelser. Selvfølgelig har det alltid vært ekstremværhendelser, men forskerne er jo nå veldig klare på at 3-4 ganger økt sannsynlighet for slike hendelser i dag på grunn av klimaoppvarmingen enn tidligere. Og når vi da ser det i sammenheng med de utfordringene vi står overfor med hensyn til migrasjon og befolkningsvekst, så er det klart at det er jo ikke slik at situasjonen i Mali, at det er klimaendringene som forklarer utfordringene i Mali eller i Sudan. Men vi vet at kamp om ressurser, om vann, om knappe ressurser, er en av de driverne bak konfliktene. Slik at allerede i dag så ser vi at det er flere steder i Afrika at det er, man er rammet av klima helt konkret, på en måte som fører til økt press på storbyene, økt press på migrasjon, økt fattigdom og økt konflikt. Så det er en årsak sammen her som er veldig viktig å ha i bakhodet. Det var kort om mitt ståsted. Jeg hadde da gledende privilegier å få lov å være med å jobbe i Scatec som ansvarlig for forretningsutvikling i 8 år, med mye av det samme av større solenergiprosjekter. Men i 2017, sammen med noen andre, så startet de et selskap som har så spesialt fokus å investere i desentralisert solenergi. Altså når vi sier desentralisert, så mener vi det anlegg som dere ser her, som bygges for bedrifter, institusjoner, bak strømmåler eller off-grid. Og vi har siden vi startet nå gjort 12 av slike investeringer, og vi klarte da i høst i et veldig vanskelig klima å hente 800 millioner kroner til en ganske stor satsing i Afrika. Vi er et av de største satsingsselskapene nå på sol i Afrika i det segmentet vi jobber. Og vi er da så heldige at vi har Norfund som en av våre investorer. Vi har også noen private investorer som Grieg-familien, Svein Harald Øygard, Harald Magnus Andreasen og grunnleggeren. Og vi har nå klart å hente vår hovedinvestor blant et blandet offentlig-privat fond som heter Climate Investor One, som består av en del private investorer, blant annet også KLP i Norge og etter den andre, og en del offentlige investorer. Så det er litt om vårt selskap. Vi er nå 20 medarbeidere, 13 forskjellige nasjonaliteter. Vi har lokalisert på 9 forskjellige steder i verden. Så det sier litt om bare for å gi et bilde av hva vi driver med. Så vi, for å si det veldig enkelt, vi er et plattformselskap som gjør det mulig for disse store investorene vi har med oss å investere i små prosjekter. For de prosjektene hver for seg er ikke kvalifisert, de er ikke kvalitetssikret. Så vi går inn og deriske og bearbeide og preparere forslag, eller investeringsforslag for våre investorer, og når de er klare, så vil vi vokse. Så jo raskere vi klarer å omgjøre disse mulighetene til investeringer, jo mer kan vi gjøre de nærmeste årene. Ta et litt det store bildet. Altså, IEA har nå blitt ekstremt optimistiske med tanke på fornybar utviklingen, og spesielt sol. Det er en veldig positiv utvikling. Jeg har bare lyst til å si parentes at energi og klima har en del av æren for at IEA faktisk har skiftet syn på dette området. For noen av dere kanskje vil huske, så skrev jeg sammen med Energi og Klima noen rapporter eller artikler i 2011 og 2012, som faktisk førte til en stor debatt, også IEA, om de faktisk kunne bomme så fullstendig på sol som de gjorde. Og det gjorde faktisk at IEA hentet oss inn, og vi diskuterte, og de har nå endret syn. Men det var faktisk Energi og Klima som var med og satte dette på dagsorden i sin tid. Fordi hvis vi går tilbake 10 år, så mente jeg at sol stort sett bare kom til å stå for 4-5% av kraftproduksjonen i 2050. I dag er selvfølgelig bildet et helt annet. Men det som er situasjonen, det totale bildet, er at den oppsiktsvekkende prognosen som ble fremlagt i den siste rapporten til IEA for en uke siden, er jo at for nå står investeringene globalt i fornybar for 1,7 av verdens 2,8 trillioner dollar. Og det skjer da. Det er det globale bildet. Men samtidig så fremhever vi at dette er jo veldig ulikt fordelt. Vi ser aldri dette, for dette er veldig fokusert om de store regionene, industrialiserte regionene. Kina er jo spesielt her, men også det som nå skjer i USA og Europa og noen andre land er viktige drivere. Så hvis du sammenligner det da med den som i dette rapporten som Bloomberg la frem i forbindelse med COP27 i Egypt, så viser da de at Afrikas andel av disse investeringene har falt jevnt de siste årene,
og nå utgjør en forsvinnende liten andel av det vi snakket om, mindre enn vi snakket om 1,5-2% av de totale fornybare investeringene. Ser du på det afrikanske energibildet, så er situasjonen i dag at for det første så er det jo mangel på energi som kjenner denne situasjonen i Afrika. Det vil si at det er mye energi, men det er mangel på elektrisitet. Det er selvfølgelig veldig mye biomasse, og det er andre former for energi som tas i bruk, men elektrisitetsproduksjonen er skremmende lav. Jeg tror vi ser på Afrika sør for Sahara, så snakker vi vel om fortsatt bare noen hundre kilowattimer per person i løpet av år. Altså det er et gjennomsnittsnivå som vi nesten synes det er vanskelig å snakke om, for det er så lite per person når vi ser på Afrika totalt sett. Men ser vi allikevel på den strømforsyningen som Afrika har, så ser vi at nettene er dekket av, tradisjonelt har jo vannkraft spilt en hovedrolle, og vannkraft vil fortsette å spille en viktig rolle. Men vi ser at det er vanskelig å få fart på nye vannkraftinvesteringer. Så alle prognosene viser at vannkraft får en synkende andel av den totale kraftproduksjonen. Den andre store bidragsytteren til strømforsyningen er kull, og så er det gass. Det er de tre store leverandørene av strøm i nettene i Afrika i dag. Og som dere ser her, så står da de såkalte fornybare, det som defineres som fornybar, så fordi man regner ikke da vannkraft i denne kategorien, bortsett fra det kalles small hydro. Men så ser dere disse små som sol og vind, og small hydro står for en forsvinnende liten andel av strømforsyningen. Det som allikevel er et enda viktigere når vi skal forstå strømsituasjonen i Afrika, det er at det er ikke nok å studere sånne tall, fordi de tallene jeg nå viser, de viser jo bare de nasjonale strømnettene. Men det vi jo vet er at det store elefanten i rommet når det gjelder strømforsyning i Afrika, det er de, om det er 50, 60 eller 70 millioner dieselgeneratorer, jeg tror ikke noen som har tall på det, men det er anslått at det er mer enn 100 gigawatt installert kapasitet av dieselgeneratorer i Afrika. Det er omtrent på, altså det er på størrelsesorden, bare som er totalt, det er vel en 30-40% av total strømforsyning. Så det er disse dieselgeneratorene som jo, og de har jo en enda større, altså høyere utslipp, altså de er verre enn kull, ikke sant? De har en mye større CO2-utslipp per produsert kilowattime enn kull. Men det er særlig i Vest- og Sentralafrika, men også i Sør-Afrika nå, og deler av Øst-Afrika, så ser vi dieselgeneratorene spille en veldig viktig rolle. Så det er anslått at bare fra dieselgeneratorene så er det anslått at minst 100 millioner tonn per år, altså kanskje over eller rundt 10% av de totale utslippene i Afrika, pluss minus, kommer fra dieselgeneratorer. Det er betydelige tall vi snakker om. Ser vi da på Afrika mer i fremover, så har da IEA lagt frem et referansescenario som ikke er et sånn 1,5-grader scenario. Det er egentlig mer et scenario som ser på hvor må Afrika gå om verden skal klare å lande rundt 2,2. Altså at hvordan kan Afrika bidra til en sustainable utvikling uten at vi tror at vi klarer å nå målene fullt og helt. Og da ser vi jo først og fremst at det er jo en kraftig etterspørselsvekst som skal til. For vi ser da at disse tallene som dere ser her, viser da for det første til venstre, så ser vi da at det er i første rekke den produktive sektoren, altså industri og næringsvirksomhet, handel, som må økes forbruket kraftig. I tillegg selvfølgelig da husholdninger, men det som da, så kommer den siste delen, det er de som da ikke har strøm i dag, men som må få strøm gjennom strømtilkobling. Og det gir jo da en dobling, bare frem til 2030, så snakker vi da om, fra perioden 2020 til 2030, snakker vi da om en dobling av etterspørselen i Afrika. Det er behovet som skal dekkes. Og hvordan kan det dekkes da? Der mener da IEA, og det er vel ikke spesielt kontroversielt, at det er egentlig bare to kilder som kan spille en viktig rolle her, og det er naturgass og solenergi. Det er ingen sjanse for at vannkraft i dette tidsperspektivet kan spille en viktig rolle. Og vind kan spille en viss rolle, men det er sol og gass som kan gjøre en forskjell i det tidsperspektivet vi snakker om. Og som dere ser her, så ser dere da
at dette forutsetter da fra IAs side en, altså det IA for, det IA her foreskriver, det er en, at i Afrika på i løpet av 10 år skal klare å vokse fra 10 til 135 gigawatt sol. Det er altså en vekst som er helt utenfor rekkevidde av det som noen andre så langt har sett muligheten til. Men dette er det som skal til, sier jeg. Og nå har da IA også nylig lagt frem sin rapport om fornybar, og der forutsetter de grunnen at Afrika kommer til å klare dette uten at de går inn på hva som skjer i de enkelte land. De har egentlig bare lagt til grunn at siden Japan og Kina og USA klarer det, så vil Afrika også klare det. Altså det er egentlig mer de har tatt en global trend, og så har de lagt til grunn at den samme trenden vil også gjelde i Afrika. Så det er jo spørsmålet vi skal stille, er jo hvordan kommer vi oss dit? Ikke sant? Hvor står vi i dag? Og hvis du ser på, tallene da, litt sånn mer detaljert, så ser du da at IAs tall viser at utviklingen når det gjelder installert sol, den ene som dere ser, både den, altså, til venstre er det da på globalt basis, og til høyre er det da gigawatt i Afrika. Ifølge IA så var tallet i 2021 litt over 1,5 gigawatt, og det er, så det er ikke så ille, kan du si, men det er likevel svært ille. Men hvis vi ser til IRENA, som er den fornybare organisasjonen, så har de tall som er betydelig lave, eller vesentlig lavere. Det som den mest troverdige kilden er, etter min mening, da Africa Solar Industry Association, som tar nedenfor opp analyse. De ringer rundt alle sine medlemmer og forteller rett og slett antall megawatt i hvert enkelt land. Og det de kommer frem til er at de 2021, det er tallene her, 2022 som de også la frem, så kom de frem til at det var 900 megawatt som ble installert i Afrika. Altså 900 megawatt, det er altså, mens vi satt opp mot da nå et tall på hvor vi er over på over 200, ikke sant, på globalt basis. Altså vi snakker da om 0,4% av all verdens solenergiproduksjon som ble installert i 2022, ble installert i Afrika. Og det er, så setter da 1 megawatt opp mot de 135 som IA mener vi må opp til i løpet av 7-8 år, så gir det et perspektiv på hva som skal til. Og så er selvfølgelig spørsmålet da, som er viktig å svare på. Hvorfor er det så vanskelig? Hvorfor er Afrika unntaket? For det jeg snakker om nå, det er jo faktisk, jeg kunne takke frem Vietnam, jeg kunne takke frem Brasil, de får det jo også til. Det er ikke land som får det til, men hvorfor er det så vanskelig i Afrika? Og det er mange her i salen som kan mye mer om Afrika, fra sitt ståsted, og jeg skal ikke forespille å ha noe, skal vi si, orakelsvar på det spørsmålet, men jeg har jobbet en del med å forsøke å forstå situasjonen. Og noe av dette kommer til uttrykk i de tallene som ser, eller bare ta de tilbaketeppet. Altså, hvis du ser på mange land i Afrika, så har det blitt utsatt for en rekke sjokk. Et av sjokkene var, ingen tvil om, NATO-landets bombing av Libya, som skapte et røre, et fullstendig kaos i store deler av Sahel-området, som de har slitt med, som fortsatt sliter med. Etter det kom da pandemien, som Afrika selv ikke hadde noe ansvar for å utspringe av, men som de rammet av i svært stor grad, for de hadde heller ikke de motstandskreftene til å stå imot. Og nå kommer Ukraina-krigen, som jo vi har sett har ført til, nå er heldigvis situasjonen litt bedre, men det har jo ført til en kraftig økning på en lang periode av energipriser og matvarepriser, og fremfor alt nå fører den dollarstigningen og renteøkningen til en dramatisk forverring av statsfinansene og også selskapsfinansene i Afrika. Bare den ene figuren her, den ser, altså, det er jo galt, bare for å gi noen eksempler. Vi har da investert i land som, som Ghana, Egypt og Nigeria. Siden vi investerte i Egypt, så har verdien av den egyptiske pundet falt med ca. litt over 50% på løpet av et år. Og det er klart at da kan du skjønne at selv om vi som investor har en såkalt beskyttelse i dollaren, hvis kunden ikke er i stand til å betale, så må vi reforhandle, ikke sant? Og hvem er det da? Må jeg gå tilbake til våre investorer og si, dette er så risikofullt, men sånn er det. Vi har en god kontrakt, men kontrakt til kunden i Afrika er ikke i stand til å leve. Så dette er hverdagen. Når du ser da, den ene her, så ser vi da at på grunn av disse endringene som har skjedd globalt, så har den gjennomsnitt av valutakursen i en rekke Afrika. Det er klart, det er ikke bare dollaren som er skyld i dette, det er også uansvarlig, kan man si, litt for overoptimistisk økonomisk politikk i mange land, at de har lånt for mye penger og dermed blir utsatt for disse sjokkene. Men du har på den ene siden altså statsfinansene som er kraftig rammet, og det fører da til at de som normalt vil være kunder, altså statlige energiselskaper,
de er ikke i stand, og statene selv er ikke i stand til å påta seg de forpliktelsene. De skal gjerne garantere for en kjøpsavtale, de skal garantere for at de skal betale regningene sine, og det har de ikke muligheten til. Det er den ene viktige grunnen til dette. Og det andre er jo da at investorer generelt da har jo ekstremt høye avkastningskrav for å kunne investere i et land hvor du hele tiden må leve med både risiko for valutaendringer og for gjeldende stater og motparter. Alt dette gjør jo at man regner med at avkastningskravet kanskje på, altså kapitalkostnadene kanskje er 4-5 ganger større i Afrika enn det vil være i et veldig lavrisikomarked i verden. Men det viktigste er allikevel det tredje punktet, at hvis du ser på sammenlignende situasjonen i Afrika med resten av verden, så er nesten alle andre regioner i verden, de har insentiver. Enten så er det skattekreditter, eller så er det feed-in-tariffer, eller så er det mandater, som er altså krav, bindende fornybarmål, sertifikater. I Afrika har du ingen insentiver. Stort sett bare visse unntak, men det hovedbildet er at det er ingen spesielle insentiver som på en måte gjør at det er ekstra attraktivt å erstatte fossil energi med fornybar energi, kombinert med, som dere ser på den, ser du det på den andre figuren her, kombinert med at det fortsatt fossil subsidier er viktig en del av økonomien. Dette er jo ikke noe fordi man gjør ikke dette fordi man ønsker å subsidiere fossilindustrien, men det er politisk, alle vet hvor vanskelig det er å fjerne subsidier. Det er fryktelig vanskelig. Nå har vi fått en ny president i Nigeria som har lovet at han skal fjerne subsidiene. De kostet 9% av bruttonasjonalproduktet i Nigeria går til å subsidiere diesel. 9%. Men det blir veldig spennende test da. Klarer han dette? Hvis han klarer det, så kan det bli et veldig viktig signal for resten av Afrika. For det er klart det er også en hemning. Og så er det også, reguleringer i en rekke land som gjør det vanskelig. Det er ikke sånn at Afrika er krevende fordi det er noe spesielt genetisk med afrikanere eller noen av disse landene. Det er at det er en sum av økonomiske, regulatoriske og andre forhold som gjør at rammebetingelsene for denne type investeringer vi står overfor i en verden hvor alle land lokker med høye insentiver, så skal det svært mye til for private. Det betyr da at private står vel kanskje i dag for kanskje bare 5-10% av fornybare investeringer i Afrika. Resten er offentlige investeringer, mens i andre regioner så er det private den største investoren. Så det er private penger som mangler i Afrika. Jeg har 5 minutter igjen, eller 10 minutter igjen? Ja. Så da er spørsmålet, kan Norge gjøre noe? For det første må jeg si at det er lett, Norge er et lite land, men jeg tror faktisk at vi ikke skal undervurdere at Norge er et relativt sett viktig land i mange steder i Afrika. Altså, Norfund er anerkjent som en veldig ledende investor på dette området blant DFI-ene. Vi har selskaper som Scatec, som var veldig tidlig ute, som har en veldig unik posisjon i deler etter markedet. Empower New Energy er en av disse, der finnes andre, differ andre. Vi er et land som har både selskap og investeringsmiljøer som faktisk kan gjøre en forskjell. Det er ikke slik at for eksempel Tyskland eller Nederland eller Italia har selskaper på samme fokus som det vi har. Så at vi har muligheter, fordi vi har både miljøer og vi har bedrifter som kan spille en rolle. Det som er interessant, det har nylig vært to utvalg som nettopp har kommet med veldig interessante forslag til hva som kan gjøres. Det ene utvalget er dette klimafinansieringsutvalget som vi får høre mer om, som jo foreslår en del, ledet av Vidar Helgesen, som foreslår et par noen viktige ting. Det de foreslår er at Norge skal gå i bresjen og lage en slags koalisjon mellom villige nasjoner som er villige til å stikke hodet frem og sette en del, allokere en del midler til nye initiativ. Det ene de snakker om Global Green Guarantees, de snakker om å ta i bruk disse SDR-rettighetene i Verdensbanken, de snakker om oppkapitalisering av klimainvesteringsfondet, og endre mandatet til oljefondet slik at de kan investere noe mer i unotert. Og det de snakker om er en tidobling av klimafinansiering fra Norges side for å dekke de DAPA. De mener at Norge må egentlig la på noen få og klare å tidoble vårt bidrag til klimafinansiering. Det er ganske mye penger, og det kunne ingen tvil om spille en viktig rolle. Det både disse trekker frem, og som også det andre utvalget trekker frem, er at den norske staten er i den unike situasjonen at vi har en statsfinanser som gjør det mulig å
kan man si, å backe og stille garantier uten at det trenger å koste så mye, fordi vi har en såpass solid statsfinanser. Det er noe som trekkes frem i begge disse utvalgene. Det andre utvalget foreslår da å dele egentlig bistandsbudsjett i to, at du har et bistandsbudsjett som går opp til den, på en måte, den andelen som OECD-landene er enige om, og som dekker tradisjonell bistand og humanitær bistand, og så sier de at tilsvarende andel skal gå til det du kaller fellesgoder. For når vi snakker om klima og mat og helse, så er ikke dette bistand, det er egentlig investering i vår egen fremtid vi snakker om. Det som er interessant er at begge disse utvalgene snakker om en økning som vil omtrent være i størrelse av 60-70 milliarder, hvis vi skal dekke vår andel av dette. Og begge utvalget trekker frem garantier for å utløse private midler som nøkkelen til å få fart på arbeidet. Og i den forbindelse så vil jeg jo nevne at det er et utvalg som et veldig spennende initiativ som er kommet nylig fra en koalisjon av diverse partnere som står bak dette Carbon Market Initiative for Afrika. Og en av bidragsyterne her, eller initiativtagerne, det er denne Global Alliance, hvor også faktisk Jonas Garst, vår egen statsminister, er leder for styringsgruppen. Men det de foreslår er jo et arbeid mellom flere land for å få fart på karbonmarkedet i Afrika. IEA er inne på det samme, at karbonmarkedet kan være nøkkelen til å få fart på disse investeringene. Og her må jeg på en måte kanskje se et skritt tilbake og forklare hvorfor dette er viktig. Altså, hvis vi ser hva som skjer i verden nå, så ser vi at alle selskaper som tar klimaforpliktelser på alvor, inngår nå såkalte net zero-forpliktelser. Det betyr at de er nødt til å på en måte kompensere for de utslippene de selv ikke klarer å gjøre for å være helt i null. Og det er da grunnen til at selskaper som Microsoft og en rekke andre kjøper nå kreditter på flere hundre dollar per tonn for blant annet å gå inn og hente karbon fra luften, eller hente CO2 fra luften, eller andre ting. Så det er et kraftig vekst i dette markedet i dag. Selv om landene gjennom Parisavtalen ikke har blitt enige om sitt rammeverk, så løper bedriftene foran og får fart på dette markedet. Afrika har omtrent null tilgang til disse midlene. Disse pengene går til litt andre ting. Det går noe til skogsprosjekter i Afrika, noe til sånn clean cooking og sånn, men det er omtrent ingenting. Tankegangen er det mulig å tenke seg at disse enorme investeringsbehovene som jeg nå har pekt på, kan nærmest tilrettelegges slik at de blir en asset class i dette karbonmarkedet. Slik at det blir mulig for selskaper som skal bli net zero, og også landet for den saks skyld, å være med å finansiere den veldig ressurskrevende omstillingen som jeg har vært inne på. Jeg tror det er mulig, og dette utvalget tror det er mulig, IEA tror det er mulig, men noen land må gå foran og på en måte spille en rolle her. Og det som er spørsmålet er jo da, at, hva er det som skal til? Og da kommer vi litt tilbake til dette med garantier. Jeg må også bare si at jeg nevnte også noe for, altså det arbeidet som også Norad gjør for å være med og støtte virksomheter som vil gå inn og forsøke å få garantier, finansiert sine prosjekter, som også er risikoredusert gjennom garantier, er også en viktig bit av dette arbeidet. Men det mine anbefalinger vil da være, det er for det første, ikke bare hvis vi nå skal øke, om det blir 10 eller 15 eller 20 milliarder, eller hvor mange ekstra det blir per år, ikke bare gjør mer av det samme. Vi må ikke bare spreite det inn i Verdensbanken og de andre bankene og tro at det blir... Da er det en stor fare for at dette kommer til å ende opp i et system som tar alt for lang tid. La meg ta et eksempel. For på flere av disse EU, altså både USA og Tyskland og England, har jo nå samarbeidet med Sør-Afrika i flere år om dette Just Transition Financing, hvor de skal finansiere utfasingen av kullkraft i Sør-Afrika. Det tar jo så lang tid. Det tar så lang tid. Det er kjempeviktig, men vi har ikke tid til bare å vente på at landene skal bli enige om hvordan det skal gjøres. Så vi er nødt til å gjøre noe som går raskere, og som er mer markedsdrevet. Så det betyr at jeg mener at selvfølgelig alt det som har å gjøre med sånne hybridinstrumenter, altså type sånn slags med quasi-egenkapital, lavrentelån, tilskudd, er viktig. Men det som gir mest buck for the money, det er hvis garantier som på en måte er utformet på den rette måten. Og da er det, og da er på en måte mitt viktigste poeng er da at
Det offentlig-privat er viktig. Det er klart at når selskaper som Scatec og andre skal inngå avtaler med statlige energiselskaper i Afrika og andre steder, så er det veldig viktig at det finnes garantiinstrumenter som kan være med å avlaste risikoen for at det landet rett og slett går konkurs eller andre ting skjer. Det er veldig viktig. Men det er ikke det som kan være med å gjøre stor forskjell. Det som virkelig kan gjøre forskjell er om det er mulig å lage et instrument som faktisk avlaster risikoen mellom privat-privat, hvor private inngår samarbeid med andre private, og den risikoen som ligger der, hvordan kan man få fart på den? Eller hvordan kan man på en måte avlaste den? Og der tror jeg at det som kunne være en... dette har vi jobbet en del med, så jeg tror på en måte at det er ikke bare en idé som jeg kaster frem. Jeg tror faktisk at det er et forslag som virkelig ville kunne gjøre en forskjell. Det er at hvis du tenker deg da selskaper som vurderer investeringer i en energi som erstatter fossil energi, og da legger du inn i din kalkyle at du skal ha en viss karboninntekt for dette, fordi du faktisk erstatter CO2. Det tar 3-4 år før du vet om den karboninntakten faktisk kommer. Men vi vet at det vil være et marked der, men det er ikke mulig for meg eller noen andre i våre selskaper å legge dette til grunn. Hvis jeg derimot hadde en sikkerhet for at det ville være en minstepris på disse karboninntektene, så ville det kunne legges inn i modellen, og det ville kunne gjøre at mange, altså, det ville gjøre milliarder av investeringer attraktive med en gang, fordi du straks ville kunne redusere risikoen ved inntekten. Da har du en inntektskilde fra kunden, men du har også en inntektskilde fra karbon, og på den måten er du sikker på at dette henger sammen. Så det som kunne være et poeng her, ville jo vært at man brukte noen av disse midlene til å øremerke en modell. Man kunne gå inn og gjøre det samme med dette Africa Carbon Market Initiative. Man kunne tenke seg å gjøre det samme med nordiske land. Kanskje Nordfund kunne spilt en rolle. Det er ikke forskjellige måter dette kunne gjøres på, men det er ikke engang sikkert at pengene trenger å brukes. For det er sannsynligvis vil karbonprisen på det tidspunktet være høyere enn de 20 dollar for eksempel man garanterer. Men det kan være med å utløse investeringene. Det andre som vil gjøre en stor forskjell, det er garantier mot valutakurs, som hedger mot valutakursendringer. Det er ikke mye, altså det er så stor, her snakker vi om kontrakter på 20-25 år, og det er så stor usikkerhet om valutakurs, men som utenlandsk investor så er du nødt til å ha en sikker på at du har avkastning i dollar, en minimumsavkastning i dollar. Hvordan kan du gjøre det? Jo, kanskje der igjen kunne man gått inn sammen med dette Currency Exchange Fund, og sagt at man er villig til å garantere mot store tap som følge av valutakursendringer. Det er klart at dette vil kreve et commitment, det vil kunne koste penger, men det vil altså likevel være med å skape en sikkerhet rundt indeksinvesteringene. Og det tredje er at man kanskje får norsk side i tillegg til å støtte opp, sånn som Norad gjør i dag, hvor de gjør et viktig arbeid for å støtte opp om organisasjoner som ATI og MIGA, kanskje man rett og slett skulle gå et skritt videre og sagt at Norge kunne gå inn og vurdere en statsgarantiordning, kanskje et samarbeid med Sverige for eksempel. Så dette er da noen forslag til hvordan dette tas med videre. Jeg ser frem til en spennende debatt og håper at vi kan få bidra til å krystallisere hva som kan være med å utløse solkraftinvesteringen i Afrika. Vi har, som utvalget sier, hvis ikke Norge, hvem da? Hva er det utvalget sa? Det synes jeg er en god avslutning også på det jeg har tenkt å si. Takk for oppmerksomheten. Du kan bare bli stående litt. Tusen takk skal du ha. Først, det politiske engasjementet for å få dette til. Hvordan vurderer du det, både i Norge, Europa og i verden? For mye av dette er jo også politikk. Ja, altså, det er klart det, den store drivkraften nå, når man kan si at etter Ukraina-krigen og så videre, så er ingen tvil om at klima og det globale syd på en måte har kommet lenger ned på dagsorden, både i Norge og Vestlige land. På den andre siden så har jeg inntrykk av at to trusler, den ene trusselen nemlig at the global south vil rett og slett dekobles fra Vesten, og det andre at migrasjonspresset på Europa blir helt uhåndterlig, at det er to, skal man si, realpolitiske drivkrefter som kan være med å sette det høyere på dagsorden. Vi ser jo nå hvor farlig det er hvis vi overlater kinesiske land til afrikanske land til den kinesiske interessesfæren, ikke sant? Og dermed så jeg opplever at i tillegg til det klima og utvikling, så har jeg ikke at det er noen nye realpolitiske vurderinger, men kampen om pengene er selvfølgelig i de fleste land blitt mye hardere på grunn av forsvarsbudsjetter og en rekke andre ting som skal til. Det er det på det globale bildet. I Norge tror jeg vi vel er i den unike situasjonen at vi har satt målet, vi skal begrense våre utslipp med 55% innen 2030.
Og jeg tror alle som er i denne salen vet at det blir fryktelig krevende og kanskje ikke så lett å gjøre. Og det minste vi da kan gjøre, vil jeg jo sagt, at i hvert fall at vi gjør det vi kan gjøre for å redusere globalt, samtidig som vi gjør, jobber målrettet for å redusere våre egne utslipp. Så jeg tror det er koblingen der mellom kanskje en realitetsorientering rundt hva som er mulig i Norge innen 2030, til disse store globale utfordringene som kanskje kan være med å utløse en diskusjon her. Mm. Og så nevnte du dette med karbonkreditt og kvoter, som er en mulig game changer. Og dette er jo, som jeg snakket om ofte i Klimastiftelsen, et sterkt voksende marked, men så er det jo også et uoversiktlig marked med veldig mye grønnvasking. Så den store utfordringen blir jo da hvordan sikre at det er kvalitetskvoter da, som faktisk innebærer reelle utslippsreduksjoner. Nei, det måtte jo være poenget med et sånt initiativ, at du stiller noe veldig, altså du bruker, det finnes jo for sånn sertifiseringsordninger som gold standard for eksempel. Og det er klart, oppnå en slik sertifisering er ikke enkelt, og da må du rapportere hvert eneste år. Så i dag er dessverre dette markedet ødelagt, at det er mange amatører der ute som selger det de kaller karbonkreditter, som ikke er sertifisert. Så jeg ville jo sagt at det minste krav ville jo være selvfølgelig at man stilte sertifiseringskrav som gjør det mulig både å sjekke metodologien og rapportere. Det betyr at for eksempel, hvis noen av prosjektene våre skulle få en kredit, så ville vi måtte rapportere hvert år hvor mye CO2 som faktisk disse prosjektene sparer. Og det ville være en krav til oss som for å fordele disse inntektene. Du, vi kommer tilbake til deg etterpå, for vi skal jo ha en samtale, en nok så lang samtale på slutten, så da kommer du opp igjen, og da kan folk stille spørsmål til deg, Terje Asmundsen. Tusen takk skal du ha. Tipp topp. For å belyse dagens tema så har vi også invitert Tellef Thorleifsson, som er administrerende direktør i Norfund. Du kan bare komme opp egentlig, Tellef. Og som følgelig har utstrakt erfaring i hva det betyr i praksis å ta risiko ved å investere i nettopp utviklingsland. Og Norfund er jo statens investeringsfond for næringsvirksomhet i utviklingsland, og som skal bidra til å skape jobber og investere i aktivitet som fremmer bærekraftig utvikling, som det står på deres hjemmeside. Men før vi begynner med det, Tellef, du har jo også vært med i dette sendingutvalget. Dere kom med en rapport nylig. Ja, eller, jeg var ikke med i utvalget. Men du var med og kommenterte på det? Ja, kommenterte litt på det og var med å presentere for det. Og jeg synes det var spennende og ambisiøse tanker rundt, og ikke minst nytenking rundt norsk bistand. Ja, og det som er bra med at det er sånn utvalgsvirksomhet i Norge nå, er at det stadig kommer drypp og forslag, sånn at politikken må ta stilling til gode forslag, både fra dette privatoppnevnte klimafinansieringsutvalget og dette sendingutvalget. Det skal vi komme tilbake til litt grann, Tellef. Men du skal da innlede om hvor og hvordan kan norsk kapital bidra til fornybar energi og utslippskutt i utviklingsland. Hvis formålet med å støtte investeringer i fornybar energi er å kutte utslipp raskt, hvilke land og prosjekter bør Norge da prioritere? Ikke så lett. Og hvordan er tilgangen da til risikokapital i land som trenger mer fornybar energi fort? Og så et spørsmål som du også må komme inn på. Er det risikokapital, eller er det tilgangen til prosjekter som forsinker utbygging av fornybar energi og energiinfrastruktur i utviklingsland? Det var ganske mye på en gang, men alt dette må du svare på rett og slett. Så vær så god, Tellef Thorleifsson i Norfund. Mange takk, og hyggelig å være her. Og jeg vil bifalle det Terje sa om at jeg er også mektig imponert over hva Klimastiftelsen har fått til, og med en liten stab, hvordan dere står på, og sørger for at bevisstheten rundt klima hele tiden holdes høyt oppe i norske debatten. Veldig bra. Jeg fikk jo da en titel som jeg synes var ganske omfattende. Jeg vurderte å legge den inn på ChatGPT og få noen gode svar, men tenkte jeg, hvordan skal jeg, det er nærmest en sånn stiloppgave, hvordan skal jeg greie å svare på alt dette her? Og det jeg valgte å gjøre er å dele den i fire. Jeg skal kort si litt først om Norfund og hva vi gjør. Det er ikke alle som vet det ordentlig. Og så skal jeg prøve å svare på spørsmålet i den rekkefølgen som jeg har satt opp her. Så får du unnskyld at plansjene er på engelsk stort sett, for at vi jobber mye både internt i Norfund, så er jo en stor del av staben fra andre land enn Norge, og i tillegg så jobber vi mye rundt omkring. Vi, Norfund, ble etablert for 25 år siden. Vi ble da etablert med et utviklingsmandat, hvor vår misjon og vårt oppdrag er å bidra til å skape arbeidsplasser, og bidra til å gjøre bedrifter levedyktige og lønnsomme, og derigjennom redusere fattigdom. Så vi er da et særlovsselskap,
som skal styrke den private sektor. Og vi jobber som minoritetsinvestor. Vi fortrinnsvis sammen med andre private aktører. Og vi jobber da aktivt med å bygge virksomheter, med å få I gang prosjekter og på ulike områder. Vi fikk I fjor også et klimainvesteringsmandat som går på at vi fortsatt skal investere I ODA-land, altså utviklingsland, men da investerer vi med mål om å maksimere klimaeffekten av det vi gjør. Fortsatt da, som jeg sa, I ODA-land, utviklingsland, men da ikke målet primært å bekjempe fattigdom, men målet primært å bidra til maksimale CO2-reduksjoner eller unngått utslipp. Disse tingene går hånd I hånd, og vi hele tiden gjennom Norfund, helt fra den spede begynnelse, også investert I energi og fornybar energi. Men da har det vært ut fra en tanke om at det viktig for å bidra til et lands utvikling, infrastruktur, og hvor CO2, unngått og CO2-utslipp har vært en hyggelig bieffekt. Og skal starte kort med utviklingsmandatet. Vi har fire områder vi jobber innenfor. Det fornybar energi, det finansinstitusjoner, det såkalt skalerbare virksomheter, altså vekstbedrifter, og det grønn infrastruktur. Og innenfor fornybar så jobber vi både med storskala prosjekter, vi jobber med distribuert energi, og vi jobber helt ned på landsbyhusholdningsnivå, på ulike nivåer. Og finansinstitusjoner så kan det være type mikrofinans og noen såkalte fintechs, men vi investerer også mye I banker, for å bidra til finansiell infrastruktur, ut fra at det viktig I fattigdomsbekjempelse. Og vekstkraftige bedrifter så investerer vi mye I landbruksverdikjeden, men også en senere tid en del I produksjonsbedrifter, for eksempel tekstilbedrifter I Afrika, som skaper mye arbeidsplasser. Så jobber vi med å bygge opp et nytt område vi kaller grønn infrastruktur, som fortsatt begrenset størrelse på, men vi ønsker å gjøre en mer innenfor vann, vannrensing, resirkulering, plastresirkulering og den slags. Så det de områdene vi jobber innenfor på utviklingsmandatet. Vi har tre kontorer I Afrika, vi I Sentralamerika og vi har en hub I Asia. Og rundt halvparten av investeringsstaben vår sitter ute, og det lokalt ansatte som jobber på disse kontorene. Og så vi rundt 80 mennesker her I Oslo. Vi har rundt en tredjedel av porteføljen I de minst utviklede landene, og vi har vel 50% mer enn det I Afrika sør for Sahara. Vi har vokst kraftig Norfund de senere årene. Vi har dels vi heldige I motsetning til mange andre DFI'er rundt omkring. Vi kaller oss en DFI, en Development Finance Institution, ved at vi jevnlig har fått tilført ny kapital over statsbudsjettet over mange år. Den kapitalen har også gitt en positiv avkastning ved at vi I sum har tjent mer enn det vi har tapt. Og så har vi greid å resirkulere en del av kapitalen, slik at I fjor så investerte vi 6,5 milliarder kroner inn I nye prosjekter, og vi mottok 1,7 over statsbudsjettet til utviklingsmandatet, og 1 milliard til det nye klimainvesteringsfondet. Det betyr at vi investerer vesentlig mer enn det vi mottar, fordi at vi resirkulerer kapitalen og opparbeidet en kapitaloverskudd gjennom de investeringene gjennom mange år. Her ser du fordelingen mellom de ulike områdene. Vi skal være addisjonelle, og vi skal være katalytiske. Addisjonelle betyr at vi skal fortrinnsvis investere der hvor annen privat kapital ikke kommer uten at vi der. Og katalytiske den forstand at vi skal få med oss andre investorer, vi skal vise vei, vi skal bidra til at det utløses mer kapital enn det vi gjør. Så vi skal altså gå inn der helst, der vi ingen andre går inn, men samtidig skal vi være I minoritet. Og det gjør at vi har jo noen en sånn konstant balanseøvelse. Jeg pleier å si at jeg står I en slags spagat, for vi skal helst investere der ingen andre vil investere, men samtidig skal være en minoritetsinvestor og få med oss andre. Så skal vi helst investere I de mest vanskelige landene, men samtidig skal vi ha høye etiske standarder. Vi skal tilfredsstille krav rundt miljø og sikkerhet, antikorrupsjon og så videre, som også en krevende balanseøvelse. Og vi skal rapportere utviklingseffekter og impact og resultater, men samtidig så ønsker vi ikke å belaste selskapene våre med for mye rapporteringskrav og administrasjon. Så det en sånn konstant balanseøvelse. Men en morsom balansegang å stå I, og vi har mange interessante krevende diskusjoner, og når vi tar stilling til nye investeringer, så det mange aspekter som skal med I diskusjonene. Så kort litt om dette klimainvesteringsmandatet som nytt I fjor, og som høyaktuelt I forhold til dagens tema. Vi
fikk et oppdrag da av den forrige regjering om å jobbe fram dette mandatet. Det de gjorde var at vi solgte et selskap som heter SM Power. Og da vi gjorde det fikk vi en betydelig gevinst, en gevinst på rundt 6 milliarder. Så sa de at 5 milliarder av den gevinsten skal øremerkes dette klimainvesteringsfondet. Og så har Stortinget og regjeringen sagt at de skal komme 1 milliard i året over en femårsperiode for å matche de 5 milliardene. Så til sammen 10 milliarder. Og vi investerer der aktivt i fornybar energiproduksjon. Vi har sagt at minimum 90% skal gå inn i ren fornybar strømproduksjon, og det er primært sol og vind, men også noe vannkraft. Grunnen til at primært er sol og vind er at det er der det skjer mest, det er der det er enklest og minst vanskelig å få fram nye prosjekter, men vi gjør gjerne også vannkraft. Så har vi også satt av anslagsvis rundt 10% som vi kan gå inn i enabling, altså muliggjørende teknologier, det være seg hydrogen, det være seg lagring, batterier, og også transmisjon, altså høyspentledninger, høyspentnett, overføring av kraft. For eksempel hvis vi bygger en solpark et eller annet sted, så er det jo nytte at den strømmen også kan knyttes opp mot nett, at vi bidrar til den linjeutbyggingen, som ofte er et flaskehals mange steder. Geografien vi da jobber på er litt annerledes enn det er på utviklingsmandatet, for vi fokuserer da på land som ellers bygger ut kullkraft i høyt tempo. Og det er da India er viktig for oss. Sør-Afrika er viktig. De har en svært høy kullandel i energimiksen sin. Indonesia, Vietnam, Bangladesh og andre land i Asia. Det betyr at vi her i større grad går på det vi kaller mellominntektsland, eller lavere mellominntektsland, mens vi på utviklingsmandatet særlig går på de aller fattigste landene. Så det er litt annen landmiks, men også land hvor det er utbygginger skjer i et relativt høyt tempo, hvor det er mulig å få til store prosjekter. Så skal jeg prøve da å belyse leksene jeg har fått av Anne i dag, og starte med hvordan vi kan få mest utslippskutt for pengene. Og ta et skritt tilbake da, og si litt om energikonsum og vekst. Hvis vi ser på våre land, hvis vi ser til USA og de mest utviklede landene, så vokser ikke energikonsumet totalt sett noe særlig lenger. Og det er flattet ut, og noen land synker også. Og grunnen til det er at vi har gjort unna industrialiseringen, vi har gjort unna den store oppbyggingen av infrastruktur, så flater energiforbruket ut. Det vi ser i Norge imidlertid er at etter hvert som vi skal elektrifisere mer, så trenger vi mer strøm som andel av energimiksen, også skal redusere kull og olje. Men total energiforbruk stiger ikke i land etter at man er ferdig med den store utbyggingen. Selv om BNP-veksten øker, så er det veldig mye som skjer i form av tjenesteproduksjon, mye som skjer i form av at vi leverer ulike tjenester til hverandre, som ikke gjør at vi øker energiforbruket. Så i vår del av verden så handler jo nå, det primære handler om en transisjon, altså vi skal bytte ut kullkraft og annen fossil kraftproduksjon med grønn energi. Mens i land som vi jobber med, så er det jo slik at energiforbruket i veldig stor grad er et 1-til-1-forhold, følger veksten i BNP nesten 1-til-1. Slik at med en gang det er en vekst i BNP, så får du tilsvarende vekst i energiforbruket. Og vi ønsker jo at de landene vi jobber med skal vokse. De trenger å vokse, det er helt avgjørende for å redusere fattigdom. Men samtidig så er det nesten umulig å få til den veksten uten at du også får en tilsvarende vekst i energiforbruket. Og da er det viktig å sørge for at mest mulig av det økte energiproduksjonen skjer i form av grønn energi og ikke i form av fossil energi. Men det forholdet her, det er på en måte gitt. Og du har land som India, når det nå vokser kraftig, så sier det seg selv at det blir enorm etterspørsel etter mer energi. Hvis vi ser på EU og Europa, så er vi nå inne i en bane hvor vi jobber med å redusere energiutslippene kraftig. Og hvis vi ser på de ulike målene, så er vi jo åpenbart at vi jobber med å komme ned banen for å nå 1,5%-målene. Det avgjørende er særlig land som har mye kullproduksjon og annen type fossilproduksjon å bytte ut den produksjonen til fornybar, mens i et land som India så
det viktig å unngå at den vekstbanen vi ellers legger til grunn, at den flater ut og gjerne kommer ned. Det mest avgjørende? India alene skal i løpet av en 20-årsperiode tilføre like mye ny energiproduksjon som det EU produserer totalt sett nå. Så det sier seg selv at tallene astronomiske, og Terje var også inne på Afrika, bare hva de skal ha tilsvarende hele USAs energiforbruk, så det helt avgjørende at vi greier å flate ut den kurven og gjerne få den til å bli negativ. Og det på en måte vårt oppdrag. Så vi jobber ikke da primært med å bytte ut fossil kraftproduksjon med grønn, men vi jobber vel så mye med å unngå at ny kraftproduksjon gjøres fossil. Og de to tingene jo like viktige. Men det ikke sånn, dette ikke et enten eller, det både og selvfølgelig. Vi nødt til å gjøre det vi skal gjøre i Europa, men vi må samtidig sørge for at den nye energiforsyningen i fattig del av verden gjøres mest mulig grønn. Så det de to tingene vi må greie to tanker i hodet samtidig. Og når det gjelder BNP-vekst, så må vi jo ikke glemme det at det tilnærmet ingen vekst i Europa for tiden. Det minimal vekst i USA. Der veksten jo i de fremvoksende økonomier for tiden. Det i Asia, men det også i Afrika. Og det deler av Afrika som i kraftig vekst. Det deler i Øst-Afrika det vekst på linje med de mest vekstkraftige landene i Asia. Det glemmer man. Vi har et sånn elendighetsbeskrivelse av Afrika hele tiden. Men Afrika et kontinent. Og det land i Afrika som har kraftig vekst, og med mange mennesker. Og den veksten krever ny energi. Og dette også en mulighet. Vi fokuserer mye på å bygge ut energikapasitet, få ting til å skje i land med begrenset vekst, men tross alt i land med sterk vekst så skapes også muligheter, som også en mulighet for investorer, en mulighet for næringsliv. Og det må vi ta med oss i dette bildet. Så det dette med energikost og hvor vi skal bruke pengene mest mulig effektivt. Disse tallene strides de leide om, og de endrer seg hele tiden. Dette var tall fra 2021-2022, fra NVF, og det går på i Norge, hva koster det å produsere energi med ulike, eller elektrisitet med ulike energiproduksjonsmetoder. Slik jeg leser disse tallene, så ser det ut som det å produsere energi i landbasert vind den klart mest lønnsomme i Norge for tiden. Vannkraft også lønnsomt. Det aller dyreste vi kan gjøre flytende havvind. Det ser ut som tallene enda høyere nå, basert på at Statoil og andre trekker seg tilbake. Men hvis vi hadde glemt på en måte den politiske støyen og det at kanskje ikke alle vil ha vindmøller rundt omkring, så ikke tvil om at det vi burde gjort landbasert vind. Og styrket kapasiteten i vannkraftanleggene og bygget ut noe med vannkraft. Det desidert billigst og er også konkurransedyktig globalt når vi ser på selv de mest solrike landene. Om vi ser på andre land, så det vi burde gjort i Norge. Så kan det være at vi er villige til å betale et kraftig subsidielement for å ha flytende havvind, for at vi ikke ønsker å se vindmøller eller ønsker å demme opp flere kraftverk. Men da det måtte prisen vi betaler for den økte energiproduksjonen, for å unngå den ulempen det å ha landbasert vind. Men det fine og det gode at dette jo vesentlig billigere enn kullkraft. Og det jo det positive her. At det nå mulig å bygge ut fornybar kapasitet, som vesentlig billigere enn kull og annen fossil energiproduksjon. Det det som gjør meg virkelig optimistisk, at dette går an å dra riktig vei. Når vi ser på våre markeder, dette litt kompliserte tall. Dette da dollar per megawatt produsert, det andre var øre per kilowattime. Men det som gjør det litt enkelt hvis du sier dollaren, så tar 1-10. Jeg tenker at kronen kanskje stykker seg litt igjen, så dollaren 10 kroner per dollar. Så vil si at 44 dollar per megawatt det samme som 44 øre omtrent per kilowattime, så du kan sammenligne tallene. Og da betyr det at man kan bygge ut solkraft. Dette da såkalt levelized cost of energy, som betyr at du også tar hensyn til kapitalkost, du tar hensyn til solforhold, du tar hensyn til andre ting. Og basert på Bloombergs tall så bygger du ut solkraft for tiden i Afrika på rundt 44, Sør-Afrika, 44 øre per kilowattime. Dette store solprosjekter, dette ikke sånn små, men dette store solparker. I India rundt 30 øre, i Brasil kan du bygge vindkraft til 25 øre, og så videre. Så viser litt at
det å bygge fornybar energi en del av markedet svært konkurransedyktig. Det billigere enn kull, og en del steder så også billigere enn faktisk å drifte eksisterende kullkraftverk. Og grunnen til at man fortsatt trenger subsidier, grunnen til at man trenger ulike stimulansemidler langs de linjer Terje snakket om, at usikkerheten høy, politisk usikkerhet og valutarisiko og så videre. Men hvis du ser hensyn tar at disse tallene også tar høyde for økt pris på kapital en del steder, så det konkurransedyktig. Og det viktig å ta med seg i det bildet. Men når du ser på prisen av kapital, som en viktig del av et prosjekt, så det åpenbart at det varierer veldig. Dette da prisen på vind, eller dette prisen på sol i altså såkalt levelized cost of energy. Hvis du sammenligner noen land, så tar det billigste Chile, hvor det mellom type 27 øre til opp mot 53 det dyreste. Og så tar du de landene som Zambia, Mosambik, Malawi. Jeg tror ikke de har noe dårligere solforhold enn de har i Chile, men fordi at prisen på kapital så høy, så sier seg selv at det mye, mye dyrere å bygge ut i de landene. Så hvis man hadde fått prisen på kapitalen ned, redusert politisk usikkerhet, så hadde det vært like billig som Chile. I Chile det jo masse investorer som står i kø for å bygge ut solkraft, fordi at politiske risikoen regnes som høy, pris på kapital lav. Og der trenger egentlig ikke sånne som oss å gjøre noe, for markedet tar seg av den utbyggingen uten at man trenger en type statlig investor som oss. Sør-Afrika ligger litt midt mellom her, fordi at og har sannsynligvis nå siste månedene flyttet seg lenger til høyre på grunn av økt politisk usikkerhet i Sør-Afrika. Så det det vi må forholde oss til. Så hvor får vi da mest penger for å per dollar eller per krone investert med hensyn til unngått utslipp? Etter min oppfatning så gjør vi det ved å investere i fornybar produksjon i land som har en høy fossilandel, altså en høy, gjerne en kullandel, da, særlig kull, i energimiksen sin. Og type Sør-Afrika og India kommer svært høyt opp på det, vi mener kanskje høyest. Vi mener også at det der hvor fornybar produksjon erstatter, slik at man unngår å bygge ny kullkraft, at det en viktig element på dette. At du har en relativt moderat fundingkost, at prisen av kapital ikke for høy, for at du går per dollar investert. At man får du har gode solforhold eller gode vindforhold viktig. Og at du har mulighet til å knytte det opp mot et nett, enten direkte inn i det offentlige kraftnettet eller mot dedikerte kjøpere av kraft, som gjør at kraften utnyttes i det den produseres. Så det de forholdene som vi ser på som, hvis man kun tenker unngått CO2-utslipp per dollar investert. Men så det også indirekte ved at vi kan, hvis vi addisjonelle, i den forstand at hvis vi bidrar til at vi får med kapital som ikke ellers ville kommet, hvis vi bidrar til å utløse prosjekter, få i gang ting i nye land, så ville vi tenke at per dollar vi investerer, så får vi med penger som ikke ellers ville kommet. Og da indirekte så har vi også en høy effekt per dollar investert. Så vi i Norfund tenker begge disse veiene. Vi tenker på dette ut fra klimainvesteringsfondet, men vi tenker også på utviklingsmandat og indirekt på klimainvesteringsfondet, at vi bidrar på de to områdene. Så det er slik vi ser det på hvordan vi kan maksimere effekten per dollar investert. Så var det spørsmål nummer neste spørsmålet her, og status tilgang på prosjekter og kapital. Terje viste en variant av denne, og det jo svært positivt at veksten at det en sterk vekst i investeringer i fornybar strømproduksjon. Og det forsterket ytterligere Europa etter Ukraina-krigen og i USA. Svært positiv, men som Terje også viste, så det jo Kina, EU og USA som står for det aller meste av veksten for tiden. Og disse tallene jeg har viser at Afrika står for 0,6% av renewables. Det var for 2021, altså det er knøttsmått. Det uansett ikke hvordan du regner, så lenge det under 1%, så det ingenting. Det alt for lite, og det vi skjønte enige om. Og når du bryter det ned på Afrika, så det noen få land som står for det aller meste, også i Afrika. Så
vi mener da at fornybart i våre markeder svært attraktivt, og det i ferd med å bli mer attraktivt. Men tilgang på kapital begrensende, men ikke kun det. Det regulatoriske utfordringer, det politiske utfordringer i en del av våre markeder. Det tar tid, det vanskelig å sikre seg eiendomsrett, det en del av regjeringer, en del myndigheter, en del av land vi opererer, som gjør at det tar lang tid. Så det ikke sånn at man kan ikke bare peke på investorene og si at investorene dumme, investorene forstår ikke at de vet ikke sitt eget beste, eller de oppfatter risikoen som høyere enn det den egentlig Det også krevende i en del land. Slik at det krever en innsats, det krever en tilstedeværelse, det krever at man villig til å virkelig jobbe hardt og aktivt for å få det til, men gjør man det, så kan man komme inn i prosjekter som svært lønnsomme, og man sprer risikoen, så det store muligheter. Det vi også sett at denne såkalte Inflation Reduction Act i USA har bidratt til å trekke noe kapital fra våre markeder tilbake til USA eller tilbake til Europa. Vi jobber blant annet med noen større aktører i India, internasjonale kraftselskaper som nå har trukket kapital tilbake til India for å heller investere i USA, for de ser det som mer lønnsomt. Så det å subsidiere en grønn produksjon i del av verden bidrar også til at kapitalstrømmen går der hvor det lavest risiko og høyest avkastning. Så det er et blandet bilde, den effekten av IRA. Så sett så kan man si hvorfor det ikke skjer mer egentlig sammensatt av disse grunnene. Og prisen på kapital jo i stor grad en refleksjon av hvordan markedet oppfatter risikoen i det landet det inne i. Og når renten veldig høy i et land, så det også en forventning om at valutaen kanskje svekker seg, og at det så sett en høyere risiko i å gå inn i et land enn et annet land. Så markedet rimelig rasjonelt her. Så hvordan kan norsk kapital bidra? Det jo ingen tvil om at vi må bidra. Vi har en av de som virkelig har nytt godt av den industrielle revolusjonen og av fremgang, og riktig nok har vi nå flyttet mesteparten av industriproduksjonen til Asia og Kina og andre steder, sånn at vi kan importere produktene og slippe å få CO2-avtrykket selv. Men det ikke tvil om at vi må, og vi kan bidra. Par eksempler om ting som vi har gått inn i en nyere tid, som viser hvilke muligheter som der. Vi investerte ganske nylig i et transmisjonsprosjekt i India, som heter Renew, som bidrar til at man knytter opp 2,5 gigawatt av planlagt ny fornybar strømproduksjon inn i nettet, som svære tall og som betyr mye, og som helt avgjørende for å greie å få den fornybare produksjonen inn på nettet. Vi i Sør-Afrika har investert i mange strukturer. Dette noe som heter H1 Capital, som investerer da i vind og sol. Her står det et bilde av sol, og så står det vind under, men det begge deler. Og hvor disse kraftprosjektene vil da levere mer enn 1400 gigawatt i året, og som bidrar til at du unngår utslipp på 1,3 millioner tonn, som tilsvarer 700 000 bensinbil i Norge, bare for å sette det i perspektiv. Så det svære prosjekter, store muligheter, og her vi en aktiv partner og en relativt stor investor i dette bildet. Vi har nylig også gått inn i en virksomhet i Indien, som heter Sahel, som her har vi gått inn med 600 millioner kroner. Det en virksomhet som samler inn halm fra risproduksjon. Halmen, det et stort problem i India nå at halmen brennes. De har 2-3 avlinger i året, og hver gang de ferdig med en avling, så brenner de halmen for å hurtig kunne få sådd på nytt. Og i stedet for at de brenner avlingen, så samles den inn, det skaper arbeidsplasser, transporteres til bioenergiproduksjonsenheter, så lager strøm av det. Det i seg selv unngår jo ikke utslipp av betydning, men de kombinerer det med å bygge ut solkraft, og så reduserer de da lokal forurensning kraftig, som et stort problem i Nord-India og Delhi og disse byene. Og her også bidrar det til å unngå betydelig utslipp. Så det eksempler på prosjekter, og det mye som skjer, og det mange spennende muligheter. Og her det også rom for å få med flere investorer. Når vi ser på klimainvesteringsfondet nå, så har vi startet jo i fjor. Vi har så langt investert i India og Sør-Afrika, det der vi har kommet i gang. Vi har jobbet med prosjekter i både Vietnam, Indonesia og Filippinene. Og
regner med at vi kommer til å gjøre noen investeringer i de landene nå i år. Og fondet kom på plass i fjor, og det at vi hadde apparat, at vi har jobbet med dette gjennom utviklingsmandatet, gjorde at vi fra dag 1 kunne sette pengene i arbeid. Det som ofte et problem at hvis man skal starte noe fra scratch inn i vanskelige markeder, så tar det lang tid å få et fotfeste. Men vi har partnerskapet, vi har også mulighet til å sette mer kapital i arbeid i regi av klimainvesteringsfondet. Så vi hadde her kommittert ca. 2,8 milliarder. Altså kommittert betyr at vi inngått avtale for nye kraftprosjekter innenfor den størrelseorden. Så hvordan kan norske investorer spille en aktiv rolle? Norske investorer har typisk en hovedfokus på sitt eget hjemland, naturlig nok, en lokal bias. Men vi har også i veldig stor grad fokus på OECD-land. Se på oljefondet, se på institusjonene våre, så er det veldig mye av kapitalen går i USA og Europa, det aller meste. Lite investeres utenfor USA, Europa og OECD-land. Vi mener at avkastningsmulighetene utenfor OECD er svært interessante, ref. Veksttallene. Norfund har selv hatt en brukbar avkastning i de 25 årene. Takk til å være min forgjenger Kjell Roland og andre som har jobbet hardt her opp igjennom, så har Norfund hatt en avkastning på rundt 8% i norske kroner, rundt 5% i dollar, i snitt over 25 år. Kan si, hensyn til at den risikoen vi tar, så er det kanskje ikke bra nok, men på energisiden så har det vært høyere, så at vi har hatt en brukbar avkastning, og som i hvert fall slår det investeret i statsobligasjoner, og som viser at det er muligheter der ute. Det er noen norske selskaper som virkelig har turt å satse i den delen. Scatec har gjort det og gjør det. Aker Horizon kjøpte et selskap til Mainstream som satset tungt på solenergi i mange av våre markeder. Norsk Solar, KLP har vært med Norfund på mye energiprosjekter, hvor vi viser dem prosjekter, altså takker de ja eller nei, og så blir de med som en passiv investor, men de har investert mye gjennom oss, og mener at de har fått en svært konkurransedyktig avkastning på å være med på de prosjektene. Så, og det er jo pensjonsmidler og fra KLPs egen balanse, som ikke ellers ville gjort hvis ikke vi hadde hatt en aktør de kunne blitt med. Det vi ser er at sånn som Equinor, NBIM og de andre store selskapene, de nøler. Det er mange gode grunner til det. Equinor er det jo blant annet en frykt for at hvis du som stort selskap, hvis du da engasjerer deg i land som er politisk krevende, så kan det slå tilbake på ledelsen og styret ved at du kan bli tatt for en korrupsjonssak eller andre ting som gjør at mange større selskaper nøler med å gå inn i land som er vanskelig. NBIM går det også på at markedsplassen, altså det som er notert, er jo smått i mange land, i særlig Afrika. Og det gjør at de mener at de får ikke den tilstrekkelige likviditeten, de får ikke den spredningen av risiko som de ellers bør ha. Og som gjør at det er mange som holder tilbake. Og der vi ser at vi mener at det er attraktivt og mulig å være med, særlig på store prosjekter, altså med kraftkjøpsavtaler, særlig i mellominntektsland, der det er lavest risiko, på distribuert, på prosjekter som går mer inn i mer krevende land, så må det være type fond, sånn som Terje leder, Empower eller andre, hvor man da har en aktør som gjør investeringene for seg og som fronter det, ellers er det veldig krevende å følge opp. Og hvorfor skal vi gjøre det? Vi mener at er det noe vi virkelig har overskudd av Norge, så er det kapital, og vi kan bidra med kapitalen på en positiv måte. Vi mener at det gir en spredning utover det å ha en OECD-fokus. Det er konkurransedyktige avkastningsmuligheter der ute, selv uten subsidier, fordi at det er mer attraktivt å investere i fornybart enn i fossilt i mange land. Det er en tanke om at det å investere i statsobligasjoner er veldig trygt, og vi har NBIM har rundt 40% statsobligasjoner. Jeg mener personlig at det å sitte med masse statsobligasjoner i land som blir mer og mer forgjeldet, USA for eksempel kjøper statsobligasjoner, USA oppfattes som kjempetrygt. Italia, Spania, hva det er. Men altså, jeg kan ikke skjønne annet den eneste måten disse landene på sikt skal greie å betjene statsobligasjonene, er å kjøre opp inflasjonen. Og da er det kanskje bedre å sitte med masse kraftproduksjonsenheter rundt omkring i verden som produserer fornybar energi, heller enn å sitte på statsobligasjoner. Synes jeg da. Hvis jeg har mine penger.
Og så verden trenger fundingen vår, og ja, jeg mener det det beste alternativet. Takk. Tusen takk skal du ha, Tellef. Dette jo selvfølgelig et enkelt spørsmål for deg å svare på, men hvis dere hadde hatt mer enn de da mellom 5 og etter hvert 10 milliardene som dere skal investere i dette klimafinansieringsfondet, hvor fort kunne dere satt i arbeid? For det jo ikke sånn at dere kommer til gryteklare prosjekter her og da. Dere må jo være med og arbeide de frem, vil jeg tro. Ja, det riktig. Men vi velger nå en type prosjekter som vi vet gir oss en tilstrekkelig risikospredning, og som gjør at vi får en minoritetsandel som ikke blir for stor. Og da det igjen basert på hvor mye penger har vi tilgjengelig. Behovet betydelig, og særlig land som India og andre, hvor de gjør store prosjekter hele tiden, så kunne de utmerket godt investert mer, vesentlig mer, uten at det hadde krevet så mye mer av oss. Vi kunne gått inn i større prosjekter, og vi kunne... Vi har noen partnerskap og noen aktører som gjerne vil ha oss med på ting som krever vesentlig mer penger, som vi takker nei til. Så vi tror ikke at det ville kreve veldig mye mer for oss, men på andre områder, for eksempel landbruk i Afrika, sånn, så det ikke sånn at vi uten videre kunne satt mye mer penger i arbeid hurtig. For der krever det mye mer aktiv oppfølging, styrearbeid, utvikle ledergrupper på en annen måte. Men akkurat på energisiden så kunne vi gjort det uten at det krever mye. Så det dette med land som har dysfunksjonelt styresett, eller mangel på pålitelige styringsstrukturer. Og mange av de fattigste landene i Afrika, de trenger jo energi. Men i hvilken grad kan man gå inn i sånne land som investor? Hva skal til for at man kan gjøre det? Ja, godt spørsmål. Klart, de mest dysfunksjonelle landene, altså sånn, kallet fragile states, eller land som preget av konflikter, så vil jeg ikke anbefale norske investorer uten videre å gå inn hvis ikke du har en partner som du kan jobbe tett sammen med, eller noen som har en dyp innsikt og et nettverk. Jeg vil ikke anbefale det. Og vi ser jo også at i de mest krevende landene, vi skal jo fortrinsvis vi skal være i minoritet, vi skal helst ta med oss private, men i de mest krevende landene så de som vi har med oss, det stort sett sånne som oss, altså andre DFI'er og multilaterale og investorer som har et snilt mandat. Men det jo ikke sånn at man trenger ikke begynne med det som er aller vanskeligst. Kapitalbehovene betydelige, og hvis vi opptatt av klimaeffekten, så kan man godt begynne med det som kanskje ikke det aller vanskeligste, og allikevel virkelig kunne gjøre en forskjell. Så har dere vært inne på både du og Terje dette med risiko. Og det å komme inn som en investor inn i en energi kan være komplisert i land som har skiftende regjeringer, og du har snakket om dette her, og ulike syn på hvem som skal eie energiforsyningen i et land. Dette har vi jo hørt mye om i Norge også. Det store diskusjoner. Hvem skal eie energiinfrastrukturen? Hvem skal eie vindmøllene våre? Tyskere eier? Og så videre og så videre. Dette en stor diskusjon. Og så har Klassekampen, jeg var nesten innom det også, for Klassekampen har jo i de siste skrevet om at Norfund og Scatec har gått til søksmål mot Honduras på grunn av det Norfund betegner som manglende betaling i forbindelse med investeringen i solenergiprosjektet. Og sånn som jeg skjønner det da, Norfund og Scatec, de forhandler nå om å finne en løsning som er akseptabel for alle parter. Men mange har ytret seg kritisk da, til måten dere og Scatec har gjort det på. Og dere har blitt oppfattet som hardhendte overfor den nye regjeringen i Honduras. Så hvordan skal Norge da og norske investorer forholde seg til at land og demokratiske valgte regjeringer ønsker den samme kontrollen over sin energiforsyning, som du stadig hører at det i hvert fall en god del partier på Stortinget vil. For eksempel dette med hjemfallsretten. Mm. Jeg tror jeg må til og med først kommentere på Honduras, og så svare på spørsmålet ditt. Ja. Altså, vi ble anklaget, eller vi fikk kritikk, fordi at vi har stevnet myndighetene i Honduras, fordi vi kunne ha manglende betaling på et større kraftprosjekt. Bakgrunnen at vi investerte i en større solpark tilbake i 2014 sammen med Scatec og KLP. Og Honduras og har vært et krevende land, men Scatec som privat aktør turte å gå inn på dette basert på at det var en 20 års kraftkjøpsavtale. Så var det også sånn at det var en skattefritak de 10 første årene, som var helt avgjørende for å få med, som ikke er uvanlig i den type avtaler, og så var det da gitt en pris over 20 år. Og så har vi i årevis dessverre slipp å få betaling henhold til kontrakten. Det har vært mange runder, mye forsinkelser, mye forhandlinger frem og tilbake, og i fjor høst så ble det inngått da et forlik
med den med regjeringen i Honduras som må endre forlenge avtalen, senke kraftprisen noe. Men det var en såkalt MOU, altså en avtale, ikke en endelig avtale. Og så har ikke det blitt fulgt opp, så har ikke myndigheten levert på den det de sa. Og så da man inngikk denne kraftavtalen i sin tid, så var det med et kraftselskap i Honduras, men så var det garantert av staten, en statsgaranti. Og så valgte vi å gå opp til det drastiske skritt og saksøke myndighetene, men basert på da at vi så det også som en del av en forhandling. Så vi forhandler fortsatt. Men vi fikk da kritikk for hvordan kunne vi saksøke myndighetene, og blant annet så var det kritikk fra SV-hold om at vi saksøkte da en regjering. Det kom i fjor en ny regjering, en sosialdemokratisk regjering. Hvordan kunne vi saksøke den regjeringen når vi inngikk kontrakt med en gammel regjering? Og for oss så har det ikke noe med hvilken regjering å gjøre. Vi mener at vi har investert 20 millioner dollar, 200 millioner kroner. Vi kan ikke bare gi bort de pengene. Da vil jeg heller gitt det til flyktinghjelpen eller noen som er trygg for. Det er det ene, men det andre er at vi mener det ville vært skadelig for Honduras dersom man ikke følger opp den type avtale hvis de ønsker nye prosjekter og nye investorer. Så vi mener det er heller ikke Honduras sin egen interesse. Men så til spørsmålet ditt, hva tenker vi om hjemfallsrett og den slags? Vi mener at det er helt utmerket. Vi har investert i vannkraftprosjekter, sånn som denne investeringen i dette transmisjon, altså dette høyspent nett i India, så eier vi det, eller vi har rett til inntektene over et ditt antall år, og etter det antall årene så går eierskapet tilbake til myndighetene. Vi har også investert i vannkraft i Uganda, hvor vi eier vannkraftanlegg i 20 år, og så etter det så eier myndighetene det. Det mener vi er helt greit, og jeg synes hjemfall er en fin mekanisme. Og jeg tenker at hvorfor skal ikke fellesskapet eie den type ressurser over tid? Så jeg har tro på hjemfall. Men da er det ekstra viktig at hvis du eier noe i 20 år, så må du i hvert fall søke for at du får betalt i de 20 årene, ellers blir risikoen enda høyere. Dette kommer sikkert til å være en debatt som fortsetter, sånn som jeg leser papirene eller diskusjonene på Stortinget også, men takk skal du ha. Du blir jo her en stund til. Ja. Så da sitter du på første rad hvis det skulle dukke opp noen behov for noen oppklaringer etter hvert. Takk skal du ha, Tellef Thorleifsson. Nylig så la klimafinansieringsutvalget fram sin rapport. Hvis ikke Norge, hvem? Og utvalget var satt ned av Røde Kors, Kirkens Nødhjelp, Redd Barna, Norsk Folkehjelp, Caritas og Flyktningehjelpen, og har hatt da Vidar Helgesen som leder. Og Julie Rødje, du kan komme opp og stille deg der, for du er daglig leder i SLØGG, Nettverk for rettferdig gjeldspolitikk, og du har vært en av de som har sittet i dette utvalget. Ja. Og før vi går til rapporten, du jobber i SLØGG og arbeider for å fremme det dere kaller gjeldsbærekraft. Og for oss som ikke kjenner dette arbeidet så veldig godt, hva innebærer det? Og hvordan ser dere, får dere Norges rolle i strevet med å få det dere kaller for gjeldsbærekraft? Oi, der er det mye å ta tak i. Vi står jo nå... Vi får prøve å gjøre det fort. Ja, gjør det fort. Vi står jo overfor en ekstrem ny gjeldskrise globalt. Ifølge FN så er 54 land nå har enten allerede ekstrem gjeldskrise eller er i fare for å havne i det øyeblikkelig. Og det gjør jo at å betjene gjeld går utover grunnleggende menneskebehov som helse, utdanning, matsikkerhet og ikke minst også klimatiltak. I snitt så bruker på en måte lavinntektsland 5 ganger mer på å betale tilbake gjeld enn hva man bruker på klima. Og klima er gjerne noe av det som ryker først når et land må på en måte bruke penger da, og investere. Så disse tingene ser vi jo at henger uløselig tett sammen. Og Norge har gjort veldig mye bra på gjeldssaken. Norge har slettet gjeld, Norge har vært med og finansiert utvikling av prinsipper for gode låneavtaler. Men nå ser vi en ny krise, og det er også ofte nye land som er i krise nå, kontra de som var tidligere og fikk gjeldslette, og det er nye utfordringer. Så vi mener at Norge må bidra til å både liksom løfte stemmene, og finne, ikke minst bidra med gavebasert finansiering, både til generelle utviklingsformål, men også innen klimatiltak. Og man må bidra til prinsipper for faktisk reell, hva er bærekraftig gjeld, hvordan kan man sikre det, og åpenhet, ikke minst, både for at man kan holde både de som låner ut penger og de som tar opp lån ansvarlige, sånn både sivilsamfunn, media, sånn har innsyn i alle låneavtaler. For i dag så er det ekstremt mye hemmelighold, og det gjør det veldig vanskelig for absolutt alle aktører involvert å holde, og rett og slett bare få innsyn.
Så gjeldsproblematikken kommer også, eller allerede et problem med tanke på klimainvesteringer da. Absolutt. Så det sånn at det utvalget du har vært med på, de var tydelige på sine anbefalinger vedrørende Norges rolle som pådriver da, for å skaffe de finansene som vi ser at det er veldig stort behov for. Og hva er hovedbudskapet i rapporten? Hvilke prinsipper mener dere at man skal legge til grunn da? I spørsmålet om hvordan norsk klimafinansiering skal bidra fremover. For dette kan jo gjøres på veldig mange vis. Det kan gjøres på så mange vis. Det kan gjøres på veldig gode måter og på mindre gode måter. Som det er påpekt av de andre også, så mener vi at Norge har et ekstremt ansvar for det første. Det er underfinansiert. Verdens land ble enige om en 100 milliarder finansiering fra rike land til lavinntektsland. Det reelle behovet ser vi at er på 1000 milliarder, så veldig mye høyere enn avtalen. Og likevel så nådde man kun 81 milliarder av de 100, hvor igjen 71% var lån. Og ifølge Oxfam så er det reelle tallet på klimafinansiering bare mellom 21 og 24,5 milliarder. Fordi veldig ofte så har man innrapportert for eksempel et skoleprosjekt som har en liten klimakomponent i seg, hvor man da rapporterer hele investeringen som klimafinansiering. Så det første, det er ekstremt underfinansiert, det er sinnssyke behov, og Norge har et ansvar. Vi har tjent ekstremt mye på blant annet olje- og gassproduksjon og skyhøye avtrykk ellers. De siste årene nå med økte energipriser så har vi tjent veldig mye mer på den olje og gassen, så vi har fått veldig høye inntekter. Så man har både et moralsk ansvar, men også et liksom omdømmeansvar. Verden ser til Norge og sier, hei, dere har tjent ganske fett på ting. Dere må også bidra til den klimafinansieringen. Så det er det første vi ser på. Norge har et ansvar. Og disse midlene må være addisjonelle. Det kan ikke gå på bekostning av tradisjonell bistand. Vi ser jo at av bistanden nå så går større og større del i klimaelementer av norsk bistand. Og da risikerer man å uthule hele bistanden. Så som også sendingutvalget ser på, så er det, det må komme i tillegg. Og klimafinansiering og fellesgoder er noe mer og noe annet enn tradisjonell bistand. I tillegg så må man sikre klimafinansiering. Det må gå til utslippskutt, sånn som vi snakker om i dag. Men vi må også sikre bidrag til tilpassning og at det tar på skade. De to elementene blir ekstremt underfinansiert i dag. Så det er også to veldig viktige områder, selv om vi i dag fokuserer på utslippskuttdelen. Og så prinsipper som man også må legge til grunn er at alt må være i tråd med menneskerettighetene. Det er helt essensielt. Menneskerettighetene er rammen for på en måte, verden og alle prosjekter som skal gjennomføres. Man kan ikke drive investeringer som går på urfolksterritorium, som undergraver natur, matsikkerhet, vannforsyninger, retten til å motsi seg et investering og til å bli hørt, lokal forankring. Alle disse tingene er helt essensielt, og det må tas høyde for. I tillegg så trenger man åpne gjennomsiktige prosesser som er tilgjengelige for både lokalbefolkning, for offentligheten, så man vet hva skjer faktisk her, hva er de ulike stemmene, hva er prinsippene. Man må ta høyde for de store gjeldsutfordringene som er, og gjøre på en måte realistiske bærekraftsanalyser. Så disse tingene må være på plass for investeringer, og det på en måte må være en grunnstein for absolutt alt. Så man skal rett og slett være skikkelig i dette arbeidet? Ja, man skal det. Det er jo en litt sånn, hva skal jeg si, man trenger ting fort. Det er en klimakrise, den er ekstremt alvorlig. Jeg har selv bakgrunn fra miljøorganisasjon og vet hvor mye det haster. Men vi kan ikke sette oss i en posisjon der det går fort og gærlig, og man glemmer menneskerettigheter og andre hensyn på veien. For da undergraver vi både oss selv og skaper nye utfordringer. Vi skal jo ta opp noen av de forslagene som dere kommer med. De skal vi ta opp i samtalen også med politikerne her. Men hvis du skal velge et av de forslagene dere har fremmet, hva tenker du er viktigst å få fart på nå, og der man trenger også politisk drahjelp? Jeg tror jeg skal nevne to ting. Fordi det jeg tenker er aller viktigst nå, er fokus også på investering, eller midler, klimafinansiering,
til tap og skade, fordi det så underfinansiert, og selv om ikke det tema i dag, så må jeg nevne det, fordi at det forsvinner i veldig mye debatt hele tiden. Og der å få inn nye mekanismer for å få en kontinuerlig tilføyelse av penger til tap og skade, helt essensielt. Det også i tråd med forurenser-betaler-prinsippet, hvor Norge har et ekstremt ansvar. Nå ble det enighet på COP i fjor om å få til en slags ny Mosamik, en slags mekanisme, fond for tap og skade, og der trenger vi kontinuerlig tilførsel av penger. Så få opp skatter, få opp ordninger for det, helt essensielt, og det også noe vi legger vekt på der. Men så ble det også nevnt i presentasjonen her, dette med garantier, som vi også legger frem forslag om, og også sendingutvalget ser på. Så det kan være en viktig måte å få opp, hva skal jeg si, å lette burden og gjøre det billigere å investere. Samtidig i det så legger vi også vekt på at dette må ikke gå på bekostning av bistanden. Det går mot utslippskutt, det skal være addisjonelle midler, og derfor må man ha sagt på forhånd hvilken ramme har man til denne eventuelle garantipolen, og hvor skal eventuell tapsavsetning tas fra? For vi vet av politisk debatt ofte at hvor det lettes igjen å hente penger fra, det fra bistandsbudsjettet. Det ofte der man kan plukke og hente midler hvis man trenger noe. Så det veldig viktig at man har sagt på forhånd og vet at hvor skal eventuelt dette tapet tas fra, så man har det på plass. Og har man disse rammene på plass, så kan det være en veldig, veldig fin og effektiv metode for å generere mer til utslippskutt. Du kan mye med å snakke mer om dette, men du kan bare bli stående, og så tenker jeg at politikerne kan komme opp, og da det Nikolai Astrup fra Høyre, hvis du står her, og så kan jo da Alfred Bjørlo fra Venstre stå der, de fra Stortinget, og så kan jo da Anders Bjartnes i Energi og Klima stå der, og Terje, du kan være her. Og Tellef, du tar meg opp hvis det noe som skal oppklares. Så det noen som ikke har fått mikrofon, og det da Anders. Sånn. Ja, du kan godt stå ved siden av Anders, for dette det kommer, du skal være med i debatten du også. Så da overskriften på denne samtalen, hva kan norsk politikk bidra med for å få fart på solinvesteringer i Afrika og andre akutte behov for fornybar energi i land uten store finansielle muskler? Så tusen takk for at dere to fra Stortinget stiller på dette her. Jeg antar at jeg skal være på møte klokka 10. Så da må dere gå herfra etter mine beregninger, 3 på 10, men 5 på 10 går er også greit. Dere andre kan bli stående. Så er det sånn at Norge sitt ansvar, du åpner jo ballet der. Så som vi har visst i mange år, så er det nødvendig å stimulere til store private investeringer for å sikre finansiering i fornybar energi, men også i klimatilpassning. Så skriver jo Helgesen-utvalget, de skriver jo, store deler av Norges rikdom skyldes at verdens land ikke har klart å føre en klimapolitikk som menneskeheten og kloden hadde vært tjent med. Og så er det jo ofte sånn at privat kapital, den kommer jo ofte hvis noen offentlige går foran med garantier og så videre. Spørsmålet aller først til deg, Nikolai Astrup, hvilket ansvar har Norge for å bruke noen av de ekstraordinære inntektene, samt noen av inntektene fra oljen og gassen etter de siste årene, til å rydde opp og bidra i klimakaoset rundt om i verden? Og da tenker jeg både på investeringer og tap og skade. Altså, Norge har jo både et ansvar, men også enorme muligheter til å bidra. Og vi har gode verktøy, som Norfund for eksempel, til å bidra til det arbeidet. Men det er også behov for å tenke nytt, og en av mine kjepphester er at vi er nødt til å se, tror jeg, mer i sammenheng de ulike virkemidlene som verden har til rådighet. Jeg opplevde da jeg var utviklingsminister en ganske stor frustrasjon blant mange bedrifter som ønsker å investere i utviklingsland, med særlig utviklingsbankene. De pengene, garantiene og lånene som de har er vanskelig tilgjengelige, det er mye byråkrati, det tar tid, du skal være en veldig stor virksomhet for å kunne dra nytte av det. Og vi er nødt til å mobilisere veldig mye mer privat kapital, fordi det er helt åpenbart at utviklingsbudsjetter, enten de er sånn eller slik i størrelse, de kommer aldri til å strekke til. Der har FNs generalsekretær vært veldig tydelig også, at det er jo ressurser fra landene selv og privat finansiering som må utgjøre hoveddelen av innsatsen. Og nå ser vi at bistandsbudsjettene er under press, ikke minst som følge av krigen i Ukraina. Det kommer til å være et enormt gjenoppbyggingsbehov, også der, og i denne sammenheng så regnes Ukraina som et utviklingsland. Så det er klart at dette legger press på OECD-DAC-landene, på hvordan de nå skal allokere midler, fordi behovene er jo enorme også i
fattigere land sør i verden. Så igjen får vi gjort noe med regulatorisk risiko, viktig, og så da bruke bistandsmidlene våre til å avhjelpe regulatorisk risiko. Det gjøres jo til en viss grad i Norge i dag, men det kan gjøres mer. Politisk risiko, det vet vi jo også fra Norge, at det får vi ikke gjort så mye med. Men heldigvis er politikk en fornybar ressurs, og det er snart valg. Og så tror jeg vi må hele tiden tenke multiplikatoreffekten av de pengene vi bruker, altså hvordan en krone brukt av oss kan bidra til mye større effekter enn det i de landene som mottar bistanden. Så tror jeg også det er viktig at vi ikke ser på klimafinansiering og bærekraftsfinansiering som to helt separate størrelser. De henger sammen. Vi kommer ikke til å klare å nå bærekraftsmål nummer 13 om klima, hvis ikke vi også oppnår betydelig fremgang på bærekraftsmål nummer 1 om fattigdom, 2 om sult, 3 om helse, 4 om utdanning og så videre. Fordi dette henger sammen, og ikke minst 7 om ren og billig energi som tilgjengelig for alle. Vi så jo kurven til Varke Tellef om sammenheng mellom bruttonasjonalprodukt og energitilgang, og den veldig, veldig klar. Så det klart at her må vi oppnå fremgang på veldig mange områder for å oppnå fremgang på klima. Og av og til høres det ut som i den norske debatten som om klimafinansiering noe helt eget. Ja, det det, men du må se det som en del av en større sammenheng, tror jeg. Alfred Bjørlo, Venstre, hva tenker du på det som Nikolai sa, at man må da tenke nytt, se ting mer i sammenheng, bidra til å senke regulatorisk risiko, og så videre, og så videre? Jo, altså, jeg kan jo slutte meg til det aller mest av det Nikolai sier, og så tror jeg det er jo et viktig perspektiv vi ikke kommer vekk fra, at Norge har et spesielt ansvar for å bidra. Alle rike land har det, selvsagt, men Norge har et spesielt ansvar, både fordi vi er et svært oljeproduserende land som håver inn enorme rikdommer på det, pluss et annet perspektiv som slår meg veldig etter at vi næringskomiteen var i Sør-Amerika i høst, i Brasil og Argentina. Ikke bare er vi et land som produserer mye olje ut fra en retorikk rundt at det viktig at noen produserer den reneste oljen fordi vi avhengig av olje en stund til. Men vi har også statlige oljeselskap som reiser verden rundt og lærer andre land å gjøre akkurat det samme med akkurat samme retorikk. Så vi er jo egentlig en stor pushkraft for å produsere mer fossil energi mange plasser i verden der alle land har akkurat den samme retorikken at nå lærer vi å gjøre det på en veldig, veldig ren måte, og derfor kan vi fortsette med det noen år til. Og det tenker jeg, altså, ja, det kan sies veldig mye om det. Det en egen debatt som bør settes på dagsordenen i seg selv. Men det gjør oss, altså, summen av dette her, gjør i hvert fall at vi må gjøre absolutt det vi kan, både for å kutte på hjemmebane, men også for å få fart på den helt nødvendige energiomstillingen som må komme i de fattigere delene av verden. Og når det gjelder måten vi gjør det på, eksempelvis da i Afrika, som hovedtema her i dag, så tror jeg for legget altså, at Terje Osmundsen har helt rett i at offentlig privat samarbeid er vel og bra, og bruke utviklingsmidler er vel og bra, men vi må få fart på privat samarbeid. Altså det er privat sektoren som er nøkkelen for å få gjort ting raskt, og hvis vi kan bruke våre mekanismer, våre muligheter til garantiordninger, statlige fonder for å få fart på det private markedet, så tror jeg det det viktigste, nær sagt, nye vi nå kan sette øka trykk på fremover, både fordi det effektivt, og fordi det kan skje raskt. Og tempoet i seg selv et viktig poeng her, hvis vi skal henge med og få at det sørger for at det blir fornybar energi og ikke fossil energi, så tar den helt nødvendige veksten i energiforsyning i Afrika og andre land. Så ja. Det tror jeg veldig viktig. Men la oss nå bli litt grann konkrete, for dere styrer og steller jo og har mye makt og myndighet til å forvalte i den eller den eller den retningen. Og så kom det jo et forslag i fjor, tror jeg, fra tidligere Statoil-direktør Harald Orvik og fra Auke Lundt også, som blant annet foreslo at Statnetts Auke Lundt som foreslo at man skulle si at det norske oljefondet, det nå fullt. Nå starter man oljefondet 2.0, og det oljefondet skal utnyttes i klimaets tjeneste. Altså ved å investere kanskje i noen av de landene som Tellef sier at NBIM i dag ikke investerer i, men der man absolutt hadde trengt en stor muskel.
Hva tenker dere om en sånn tanke at fra nå av så forvalter man oljefondet sånn som det har vært forvaltet til nå, men det som kommer inn fra nå av, det skal gå til klimaets tjeneste og bidra til å tiltrekke seg også privat kapital inn i dette. Hva tenker du, Astrup? Jeg tror ikke jeg skal forskuttere Høyres programprosesser sånn, på et såpass vesentlig punkt. Men du sitter jo i energikomiteen og har nok noen meninger om det. Men jeg mener som sagt at vi har åpenbart muligheten til å stille investeringskapital til rådighet. Det gjør vi gjennom Norfund, som en viktig verktøy. Vi har muligheten til å oppkapitalisere det klimainvesteringsfondet som Solberg-regjeringen opprettet. Og det går nå gradvis oppover. Det er bra, det kan gjøres mer, men som sagt så mener jeg at de virkelig store pengene, de ligger i privat sektor. Altså det er i BlackRock og andre helt enorme fond, pensjonskasser som investerer da gjennom dem. De er mye, mye større enn oljefondet, bare så det er sagt. De investerer jo knapt i disse landene. Det er den største utfordringen, at de store pengene de strømmer ikke inn i de landene som har de største behovene, og det må vi gjøre noe med. Og bare for å ta et lite eksempel på dette med privat-privat samarbeid, hvor vanskelig det er da. Jeg var i Arendalsuka for et par år siden, så sto jeg i et paneldebatt med DNB, som da fortalte om alt det fantastiske de gjorde på bærekraft. Det var flott å høre på, bortsett fra at de ikke omtalte det som var kjernen i deres virksomhet, nemlig å låne ut penger. Fordi de låner altså ikke ut penger til investorer som ønsker å satse i Afrika. For da er det rødt flagg. Det er ikke mulig å drive virksomhet i Afrika og hente penger hjem til Norge, for det er rødt flagg. Og det blir litt sånn flakken i blikket da jeg tok opp det, at det kanskje var de burde se på bærekraften i kjernevirksomheten, og ikke bare at du har LED-lys på kontoret på en måte. Det er flott det, men det er jo det de driver med. Og det sier litt om hvor vanskelig dette er, og det er jo også masse reguleringer i EU som gjør at som er godt begrunnet, men handler om hvitvasking og andre ting, som gjør at det er veldig krevende å drive noen som helst form for normal forretningsvirksomhet med afrikanske land, hvis ikke du er et Norfund. Vi har masse diskusjon i Norge om såkalte uavhengige jurisdiksjoner, eller skatteparadiser, som det også heter. Norfund bruker dem jo aktivt. Ikke fordi de ønsker det, men fordi de må. For det er ikke fungerende banksystemer i mange afrikanske land. Det forsvinner helt i denne debatten. I tillegg skal du samle en klubb av investorer, så må du også ha en struktur som gjør at ikke alle blir skattelagt 3-4 ganger. Det er også et argument, særlig når vi snakker om denne type land. Så det er mange ting vi må løse opp i. Men så er det hverken Alfred og jeg sitter jo i regjering, så vi er jo sånn feil personer å spørre om dette. For vi har min erfaring er at det kommer mye mer ærlig svar når man ikke sitter i regjering, men ok. Så er det dette med Nora, bare for å trekke, det trenger ikke svare på dette, men dere snakker om, altså oljefondet hadde i går 15.350 milliarder. Norfund har nå 6-7-8 milliarder til dette klima, sånn at forskjellen er så enorm. Og i fjor så tjente Norge da ca. 1300 milliarder ekstra, var på grunn av krigen, fordi olje- og gassprisen gikk så høyt i været. Så de forholdene her er jo så enormt forskjellige. Så bare til deg, Alfred. Hvis eksempelvis Norfund eller Norge gjennom andre organismer hadde gått inn og så investert mye mer i Afrika og andre fattige land enn det man har gjort, vil ikke det bidra til at privat kapital kunne følt seg trygge til å være med de også? Jo, altså, det kan gjøre det, hvis vi er det på rett måte. Altså, og jeg er helt overbevist om at vi er nødt til å bruke betydelig mer midler enn vi er i dag i året fremover på klimainvesteringer i fattige land, bare så det er sagt. Og vi har gode verktøy. Vi trenger trolig nye verktøy. Og vi er nødt til å bruke mer, og Norge må ta en internasjonal lederrolle. Men likevel, altså, de begrensningene, utfordringene som Nikolai peker på, er reelle. Og de ligger der uansett hva vi ønsker å putte inn av midler. Så er vi nødt til å gjøre det innenfor rammeverk, som gjør at dette her faktisk fungerer, at vi får det til. Og så mener jeg enda at det er helt avgjørende at vi ikke bare kjøre på og tror at privatkapital er automatisk følge, men vi må lage de instrumenter som gjør at vi faktisk får det private kapitalen med oss. Det er det som vil drive utviklingen videre fremover, særlig fordi vi snakker om land med relativt svake statsstrukturer. Altså, når vi nå hører, så vidt jeg da oppfatter, er det da omtrent ikke et eneste land på det afrikanske kontinent som har stimuli for fornybar energi innebygd i sitt politiske system,
feed-in-tariffer eller noe. Altså det er et helt kontinent uten det. Det kommer ikke til å endre seg over natta. Det kommer ikke til å endre seg på 3, 5, 10 år. Altså vi er nødt til å finne måter å gjøre dette på, som utløser også privat investeringsvilje inn i det. Det vi er nødt til å gjøre, og nå har vi fått gode beslutningsgrunnlag i Norge heldigvis gjennom de nye utvalgsrapportene som er kommet. Også sendingutvalget som kom med sin rapport nå i mai, sier jo mye fornuftig og viktig om dette, og er også ærlig på at dagens måte å drive klimainvesteringer på fungerer ikke godt nok. Det er for fragmentert. Vi har ikke truffet planken på slik som vi gjør i dag. Så vi har i hvert fall nå et kunnskapsgrunnlag for å kunne gjøre mer og gjøre ting riktigere enn vi kanskje har fått til til nå, selv om vi er i gang. Bjarte, du skal straks inn, men du ville ha en kommentar, Astrup. Ja, bare til, det er jo fullt mulig å tenke seg en struktur der du overfører langt mer penger. Altså en fond i fondstruktur for eksempel, altså at oljefondet ikke bør ha et eget mandat til å investere i utviklingsland gjennom et eget sånn NBIM fornybar som har vært foreslått. Det mener jeg er feil vei å gå, fordi det kommer til å ta alt for lang tid. Men at de i stedet da kan investere sånn sett indirekte rett i Norfund, det kunne vært en modell. Utfordringen med dagens finansieringsmodell med Norfund er at du må ha en tapsavsetning. Og det betyr at hvis vi skal tilføre Norfund 20 milliarder, så må vi ha en må i praksis sette av 10 milliarder som en utgift på statsbudsjettet, for du kan ikke føre det såkalt under streken. Altså, heldigvis er det mulig å gjøre. Det er ikke en kapital... Altså, du kan ikke flytte penger fra en lomme til en annen, som du ville gjort som en privat investor, rett og slett fordi at du må utgiftsføre tapet på forhånd, og det må du gjøre i konkurranse med andre gode formål på statsbudsjettet. Så det kompliserer det å flytte veldig mye penger, og dette har jo Finansdepartementet innført for å sikre seg mot overivrige politikere, og det kan det være gode grunner til. For det er ikke alle ideer vi har som er like gode, for å si det forsiktig. Så noen av oss har gode ideer selvfølgelig, men det er ikke alle... Summen av ideene våre er ikke alltid så gode. Men det er sånne ting vi tenker vi burde diskutere, men garantier er kanskje det aller viktigste fremover. Siden du åpner ballet selv, så skal jeg bare la det bli en kommentar, men det er jo noen som synes at det ikke var så kjempegod idé å gi ekstra skattelette til oljenæringen, og noen synes ikke det er heller en kjempegod idé at Equinor, der staten har majoritetseierskapet, fremdeles nesten bare investerer i fossilt energi. La den ligge, det blir neste klimafokus. Så Anders Bjartnes, klimafinansieringsutvalget foreslår blant annet at Norge bør lede an i å etablere en koalisjon av villige land for å utløse private investeringer som reduserer utslippene. Altså et globalt grønt garantiinitiativ. Altså man låner rett og slett ut Norges kreditverdighet, er det det? Eller hva tenker du om dette forslaget? Altså jeg har lyst til å gripe fatt i noe som Terje sa her og starte med det. Altså nemlig at det er i Vestens opplyste egeninteresse å gjøre mer på dette området og løfte høyere opp en politisk agenda. Altså da dette Helgesen-utvalget la fram sin innstilling, så sa Kristin Halvorsen det at dette her er jo en kjempejobb for Jens. Når Jens er ferdig med NATO, så kan han lede dette. Ikke sant? Det er rett approach i mine øyne. Simpelthen for å få flere land med? Fordi at han er, han kan masse klimapolitikk, han kan alt om sånne Verdensbanken og DFI og alle greiene her. Han kjenner alle i hele verden, i den vestlige verden, som betyr noe. Han kan ta den rollen, og nå til høsten så kommer han hjem, og må han gjøre, han er bare 63 år. Men det du sier... Det var Kristin Halvorsens utgangspunkt da, for dette, for å tenke sånn, utifra dette en realpolitiske perspektivet. Altså, Lavrov reiser rundt i Afrika, og Lula er heller ikke helt patent. Vi må gjøre noe med dette utifra Vestens opplyste egeninteresse, fordi at vi trenger allierte og venner i den delen av verden som vokser mest. Og det tenker jeg at er sånn løft opp et hakk nivå, og da vil det også være mye lettere, tror jeg, å få da de reformene som trengs i Verdensbanken for å fly lettere, få garantier og så videre til å komme på banen, få karbonmarkedet Terje etterlyser til å være sånn at en kan si da at ok, Hydro, Telenor, Yara, dere trenger i 2030 å ha liksom 10 millioner tonn CO2 som det, i scope 3 dekning som dere ikke klarer på egen hånd. Gå inn og gi garantier for $30 tonn for solenergi i Afrika som kan komme inn med subsidier i den veien. Altså løfte opp
og gjør dette her til en større sak i, på det, i det politiske feltet da. Det det jeg tenker. Så man trenger liksom en verdens... Man trenger en verdensminister til å ta seg av klima også, ikke bare FNs klimapanel og så videre. Men type Angela Merkel, Carl Bildt, la oss si at Erna Solberg ikke blir statsminister. Altså her det jo mange krefter å ta av. Jo, men poenget at det er en kombinasjon mellom det som rett utifra en moralsk, etisk betraktning langsiktig med tanke på klima, og det som interesse, nemlig at vi bygger broer og allianser og relasjoner med land som vi avhengig av å holde oss inne med, også i lys av det migrasjonspress og så videre som kan dukke opp raskt her da. Terje, din tur, og så tar vi nå en runde etterpå dette med garantiordningen og forslaget til Kristian Halvorsen og Bjartnes. Jeg har et kort perspektiv på det. Bare la oss bare minne om at i Norge har vi en del lokomotiver. Du har nevnt DNB som ikke går inn i Afrika. Vi kan nevne Statkraft som ikke går inn i Afrika. De har ikke lov. Vi kan si oljefondet som, da, som vi har sagt kjenner til har et mandat som de ikke går inn i den type instrumenter og i så liten grad i Afrika. Og så har vi Equinor som investerer masse i fossil energi i Afrika, men har ikke sett at de har gjort en fornybar investering i Afrika. Hvis du setter det opp mot det som for eksempel da Gulfstatene gjør, de har også et oljefond. Og hva de gjør med oljefondet sitt? Jo, nå foran COP28 så reiser oljefondet i Emiratene rundt i Afrika og signerer store avtaler om investering av fornybar energi. Gjennom mandat, eget mandat de har gjennom sitt oljefond. Så jeg, nå sier jeg ikke at det nødvendigvis det vi skal gjøre, men jeg bare sier at det illustrerer at dette geopolitiske spillet også, at det er land som har oppdaget at de kan bruke sin oljerikdom også til å bygge politiske og fellesskap i denne situasjonen. Så er det så jeg bare legger til det. Når det gjelder akkurat dette med karbonkreditter og sånn, så tror jeg at det som nøkkelen der, tror jeg, det rett og slett at man sier at Afrika skal få sin andel, må sikre at Afrika har et apparat som gjør det mulig å tiltrekke seg sin andel av dette store markedet. Og hvis man bare bestemmer seg for det, så det ikke så vanskelig å få til. Men man må bare si at dette et ansvar vi har. Vi må gjennom garantier eller andre ting legge til rette for at ikke alle de pengene går til andre verdensdeler, og at Afrika faller utenfor hele karbonmarkedet. Vil dere kommentere på dette med garantiordningen som klimafinansieringsutvalget da foreslår at man skal opprette? Alfred? Ja, det tror jeg helt riktig tenkt. Det tror jeg det er et forslag som går rett på sak, og jeg tror den geopolitiske begrunnelsen som Anders kommer her blir lett forstått. Den blir lett akseptert. Den er mulig å ha en tverrpolitisk backing til som jeg tror gir det en sterk kraft videre. Og jeg tror at det blir kanskje det største temaet å løfte på dagsorden nå for å komme raskt videre og få det garantiordningen på plass. Jeg er ikke ekspert på området, men jeg tror dette er praktikabelt. Dette er mulig å få til. Og det er et område der Norge kan ta en lederrolle, og der vi også kan ta en lederrolle i det europeiske samarbeidet som nå blir tettere og tettere på hele både energiomstillingen og resilience, selvforsyningsomstillingen, det geopolitiske samarbeidet som må bli tettere og tettere i Europa, uavhengig av om vi nå enda skal holde på det litt sånn absurde, litt utenfor, litt innenfor medlemskapet i EU. Så dette passer så hand i hanske inn med det vi må gjøre fremover. Og så har jeg fullmaktet her i dag til å si at Venstre går nøyaktig på dette forslaget og klar på å ta alle milliardene på en gang, men det skal vi gå hjem og ordne i løpet av. Men du er jo veldig kjent for å være en handlekraftig ordfører, ja. Så du må jo klare den lille gruppen til Venstre for å overvise den. Så er det til deg, Astrup, forslag om garantiordninger sammen med andre land. Hva tenker dere i Høyre om dette? Altså, jeg tenker at dette er veldig spennende, og det er veien å gå med garantier, og det er ikke så langt lære til å bleke overfor Finansdepartementet, tror jeg. Vi stiller jo garantier allerede til alle utviklingsbankene, og de tar så liten risiko at de aldri har tapt en krone, så det er jo garantier som er relativt enkelt å stille. Her vil det jo selvfølgelig være, hvis vi skal stille garantier som betyr noe, så vil jo risikoen selvfølgelig være høyere, men vi har en kreditverdighet som gjør at det er mulig. Jeg tenker at det er en veldig effektiv måte å få utløst flere private investeringer på. Så ja, dette tenker jeg absolutt er noe som vi må jobbe videre med fremover. Så her har jo dere, Julie, fått to politikere som synes at dette er en kjempeide. Ja, det er
helt nydelig. Og så det jo, hva skal jeg si, dette her jo så på agendaen internasjonalt I alle arenaer nå, med klimafinansiering, og særlig dette med innovative kilder, som både var vårt mandat, men også man ser I andre arenaer nå. Så tenker jeg at vi trenger alle disse måtene å få utløst kapital på, men så trenger man også den på en måte politiske strukturen og politiske viljene også, både så Norge kan pushe på også internasjonalt I andre prosesser. Sånne enkle løsninger som å få på plass at alle låneavtaler har en klimaklausul, så vil si at når et land rammes av en klimakatastrofe, så det automatisk frys på å betale tilbake og betale renter, så man frigjør lands egne midler til å kunne håndtere klimakatastrofer og så videre. Og det veldig mange ulike sånne ideer også oppe i FN, I IMF, I Verdensbanken, I ulike institusjoner som trenger støtte fra også land som Norge for å kunne liksom ha den tryggheten og sikkerheten til at land kan prioritere klimatiltak. For det, hva skal jeg si, vi må investere, vi må bidra, men land skal også bidra selv. Men da må de ha de midlene og kunne prioritere og fatte de tiltakene som tilpasset lokale forhold og sin situasjon. Så der trenger man også mange politiske vilje over at Norge tydelig stemme på å støtte særlig land I sør sine forslag der. Ja, Nikolai Astrup, altså det jo sånn at Afrika I en fortvilt situasjon. Det har vi fått belyst veldig tydelig her I dag. Så det jo, men det jo også mye solenergi I Afrika altså, som kan bygges ut, så det et mulighetens land. Men hvordan kan Norge bidra, du må være tydeligere på det, hvordan kan Norge bidra til at Afrika får energiomstillingen fort. Kan du være litt tydeligere på det? Det penger? Det press? Altså, jeg må først begynne med å si at Afrika ikke et land, og det litt viktig, faktisk. Det har vi helt rett I. Jeg vet at du vet det, men du sa det var det. Jeg synes det var, synes det var en veldig betimelig korrigering. Og vi må faktisk slutte å snakke om Afrika som ett sted, fordi Afrika veldig mangefasettert, og det veldig ulike forutsetninger I de ulike landene, hvor langt de har kommet, og hvor langt de kan komme på kort sikt. Og hvor enkelt det å investere der. Så det, jeg tror vi må begynne å segmentere det litt annerledes. Men 0,4% på en av investeringene? Vi må bruke alle verktøyene våre I sammenheng. Vi har gjort det i noen tilfeller, og jeg synes det har virket bra. For eksempel I Mosambik, hvor vi bygget ut det som til da var det største solkraftverket. De hadde jo ikke nett, så da var det Norad som kom inn og finansierte nettet, og så jobbet man politisk med den regulatoriske risikoen, som viste seg til slutt å være veldig høy, men så ble den litt lavere etter at man hadde engasjert seg der. Så det noe med å bruke hele virkemiddelapparatet for å få det til. Og så bare en ting på tampen før Alfred og jeg må løpe. Vi snakker veldig mye om investeringer I sluttproduksjonen av energi. Men akkurat nå står vi I en situasjon som bekymrer meg, hvor det problemer I hele leverandørkjeden. Og kanskje må vi også tenke på hvordan vi skal bidra til å produsere innsatsfaktorene. Fordi når Kina og India og USA og Europa skal installere så mange solparker, bygge så mange vindturbiner, så blir det mangel på absolutt alt I hele verdikjeden. Det kan bidra til en inflasjonsspiral I verden, som jeg tror går hardest utover de aller fattigste landene, og den kan vedvare over tid. Så vi nødt til å få mer investeringer også I leverandørkjeden, I utvinning av mineraler og andre viktige innsatsfaktorer, for at ikke dette skal bli helt katastrofe. For det ikke bare penger som problemet, penger en stor del av problemet. Men det også hvem som investerer hvor, og hva de investerer I, og vi må passe på at de solpanelene som investeres for eksempel kan resirkuleres, fordi nå kommer en stor andel av verdens sølv kommer til å gå inn I disse panelene for eksempel, og I dag det ikke designet for å kunne resirkulere annet enn glass og metallramme. Det holder ikke. Dette må man ordne opp I. Før dere drar, nå det jo kommunevalg til høsten, og så har jo mange partier allerede begynt stortingsvalgskampanjen. Kampen. Og da det jo sånn at dette en vanvittig god arena og anledning til å løfte ting. Partiene velger hva de vil snakke om, hva som viktigst og så videre, hva de vil fremme overfor folk. Hvordan kan dere I valgkampen, stortingsvalgkampen, da bidra til å skape folkelig aksept for at Norge skal gå større inn I dette her og bidra mer inn I klimafinansieringen rundt om I verden. Alfred, og så Nikolai, og så går vi videre på det etterpå.
Ja, nei, det helt rett det. Altså, det vårt ansvar som politiker og politisk parti å løfte det internasjonale sakene på dagsorden. Og det lett å ta en stor debatt om det, men det jo et av svakheten med norsk politisk debatt. Vi veldig inne i bobla, til og med når vi sitter og diskuterer energi og sånn. Nei, vi skal ikke kable oss med utlandet, for vi må tenke på oss selv og det oss selv først. Altså, det å greie å se det globale perspektivet og det internasjonale perspektivet i alt vi er enormt viktig. Nå tror jeg at Ukraina-krigen og det, alt som skjer i kjølvattnet den, har vært med å åpne øynene, endre den norske debatten i det store bildet. Og jeg tror at det er en ting som er mulig for veldig mange i Norge, folk flest, å være enige i. Det er jo mange som er imot klimatiltak i Norge, fordi at det betyr ingenting hva vi gjør. Det er hva som skjer i Afrika og India og Kina som gjør noe. Det er jo mange som sier seg skeptisk til å bruke penger i Norge. Alle vil være enige i at skal vi gjøre noe bra for verden, for å bekjempe fattigdom, for å få bukt med klimaendringene, så er hva vi kan få gjort for å snu utviklingen i et kontinent som Afrika, som både er med å løfte folk ut av fattigdom, og samtidig med å hindre eksplosive klimautslipp, det vil være kjempebra. Det bør være en god politisk sak å jobbe med, men vi må ta ansvar for å faktisk snakke om det og løfte det, i hvert fall når vi har fått et så godt grunnlag. Hva med deg, Nikolai? Jeg tror det er stor aksept til den norske befolkningen for at vi må gjøre mer for å bidra til å redusere klimaendringene, og at investeringer i utviklingsland er en viktig del av det. Og så tror jeg nok det vi har en jobb å gjøre med å skape mer interesse og engasjement i Stortinget for detaljene i utviklingspolitikken og klimapolitikken utenfor landets grenser. Fordi der er kunnskapen lav, og engasjementet er nærmest fraværende. Og da jeg var utviklingsminister, tror jeg det var helt sjokkerende å se hvor lite interesse det var for hva jeg drev med. Så når pengene var brukt opp, så var det i grunnen fornøyd. Men hva jeg brukte dem på, det var helt evne likegyldig, fremstod det sånn. Det eneste, jeg fikk vel spørsmål en gang i spørretimen, det var om Norge, hvorfor Norge ikke hadde deltatt på en eller annen konferanse. Som det så viste seg at vi hadde deltatt på. Så det var liksom den store drama i Stortinget. Og det er klart, det er ikke bra. Fordi vi trenger mye mer debatt om hva som virker, hva vi skal prioritere, og hvordan vi skal oppnå den multiplikatoreffekten. Fordi, la oss være ærlig, veldig mye av den bistanden vi driver med, den bidrar ikke til noen multiplikatoreffekt. Det er et en-til-en forhold. Og vi må hjelpe de samme menneskene en gang til i neste års budsjett. Og det er klart, det holder ikke. Vi vet mye om hva som virker. Vi må lese de evalueringene som gjøres. Vi må ta dem i bruk. Og vi må ta de politiske konsekvensene av den kunnskapen vi har. Men da synes jeg det var en god avslutning fra dere, for dere må løpe mye andre fortsetter litt grann til. Men bare sende de med en hilsen. Hva sa du? Sende de med en hilsen i alle fall, nettopp om å... Om å holde da den diskusjonen, altså tenke lederskap og holde diskusjonen på et liksom høyere, altså et mer sånn si, toppnivå. Altså nå garanterer Norge for Moldovias gasskjøp i EUs felles ordning for gassinnkjøp. Ikke sant? Og dette kommer jo i stand i løpet av 0,0, det regimet. Og der er Eksfin da med å... og garantere for at Equinor får betalt hvis Moldova ikke klarer å gjøre opp for gassen. Og det er et eksempel på at det går an å få sånne garantiordninger til å virke da, hvis det er politisk vilje til å få det gjennomført raskt. Men jeg synes jo at de to ambassadørene fra Stortinget nå rett og slett fortjener en applaus, men ikke gå enda, ikke gå riktig enda. Så er det nå en eller to som har spørsmål som de ønsker å stille til panelet? Vær så god, du må si hva du heter, og så må du være kjapp, og jeg holder mikrofonen sånn. Ja. Jeg heter Jon Tantelfer, kommer fra Adra Norge. Vi forvalter blant annet midler fra Kavli-fondet i Etiopia for opplæring av ungdom som skal være tekniker i installasjon og vedlikehold av solarpaneler. Takk for møtet i dag. Jeg hadde et spørsmål i forbindelse med strømnettet i disse afrikanske landene. Alle som har reist i Afrika i mer enn et par dager har kanskje opplevd at det strømnettet slår ut av og til. Og disse solarparker, de er avhengige av at strømmen er, at det er en basisstrøm, ikke sant? Sånn at de kan selge inn i det strømnettet. Så spørsmålet mitt er, hvordan skal man liksom sikre i de landene vi jobber i, at strømnettet har en basisstrøm, som kan tåle eller kan ta til seg fornybar energi på en måte som ikke som at det fungerer. Og da er spørsmålet vi ønsker ikke kraft hva heter det for noe kullkraftverk. Kan vi se på kjernefysisk eller hva er mulighetene? Terje, vil du
prøve å snakke litt om det. Jeg lurer på om det er kanskje et tema for et neste frokostmøte. Ja, det var et interessant, men stort tema. Si veldig kort, altså, dette står jo, altså, styrking av strømnettene står på dagsorden i alle land. Der jobbes med det, men det krever penger, det krever planlegging, det krever reguleringer. Men det vil bare si at for å nå målene innenfor fornybar energi i Afrika, så tror jeg alle er enige om at du må både jobbe med å styrke nettene, men du må også jobbe med å utvikle minigrids og andre måter å nå store deler av befolkningen som ikke er en del av nettene. Så jeg vil bare si at det du peker på er helt essensielt, og, men det er også en påminnelse om hvor mye som må gjøres for at vi skal klare å nå målene, og derfor så må vi trappe opp innsatsen. Ja. Er det et spørsmål til? Så vi ser. Vær så god. Det må være veldig kjapt, for vi skal straks runde av. Bare reise deg opp, og så si navnet ditt, og så kommer spørsmålet. Jeg heter Ahmed Khalif, og jeg får først takke for at dere er opptatt for å gjøre noe med Afrika energi, selv om jeg kommer fra Afrika. Og jeg og kameraten var veldig opptatt for siste måned, at hvordan vi kan få kunnskap for solenergi. Og det er mange grupper i Afrika som når mange som skal tilbake. Så vi fikk Facebook, solenergi og Afrika. Og så sier jeg, det vil være veldig interessert. Veldig bra. Så derfor vi kommer hit. Og vi trenger egentlig investering. Det er ikke stor, men vi trenger også kurs for å lære solenergi. Takk. Da kan vi jo snakke sammen etterpå om hvem dere bør snakke med. Tusen takk. Da er det sånn, Anders Bjartnes, at du skal få siste ordet her nå, for du er opptatt av det som kalles globale fellesgoder. Fellesgoder, ja, ja. Og det er jo et nytt begrep, egentlig. Jeg synes det var et knallbra uttrykk som ble brukt i denne rapporten til Helgesen, å snakke om globale fellesgoder, altså klima, kapasitet, matvareproduksjon, andre biodiversitet, altså naturtjenester og så videre. Det er jo så essensielt også at her henger da egeninteressen igjen sammen med det som er rett. Det som er rett for vår generasjon, for fremtidige generasjoner, handler om å sørge for at vi varetar, altså sørge for at kloden er like bra som den var da vi kom, som når vi går, og at vi er sånn genuint avhengig av hverandre over hele verden. At alle verdikjeder griper inn i hverandre i realiteten. At ting som skjer i en del av kloden umiddelbart får virkning i den andre. Så det å tenke mer, og skape en slags bro mellom det som skjer et eller annet sted på kloden, og den hverdagen vi har her hos oss, og knytte det til det begrepet globale fellesgoder, synes jeg er en ting som vi skal ta med oss, og så jobbe med hvordan vi kan klare å formidle mer om. Fremover. Så det var jo rett og slett noe dere kom opp med. Så hva tenker du om det de sa politikeren her? Ble du oppløftet av engasjementet? Det er veldig bra at de er tydelige på at man skal løfte og være tydelige på, hva skal jeg si, på generell utviklingspolitikk og klimafinansiering, for det trenger vi. Vi trenger å løfte den debatten, og vi ser at det alt for sjelden blir en sak som partiene velger å prioritere i valgkampen, for eksempel. Både klima og utvikling er lavt på radaren ofte i valgkamp, og i ofte også hva media velger å trekke frem som de store debattene. Så få løfte opp det er lovende. Så trenger vi at politikere fra alle partier gjør det, prioriterer å løfte de sakene, at næringslivet prioriterer å løfte de sakene, og at man har et sterkt sivilsamfunn som også bidrar til å løfte den debatten. Tusen takk, og Klimastiftelsen vil jo også da... og Terje, der det blir 30 sekunder. Ja, men lyst kort å si at vi har også spennende å høre at politikerne som på en måte tar opp disse og ideene og uttrykker vilje til å ta det videre, men det er ekstremt viktig at vi utfordrer dem på å være konkret. Og jeg tror vi skal hjelpe dem til å også spille ballen over til Nordføren og si at la oss hjelpe politikerne å bli enda mer konkrete. Og si for eksempel, ok, hvor mange millioner tonn CO2 kan klimainvesteringsfondet som du forvalter, eller for det forvalter, hvor mange ekstra kan dere rett og slett spare eller kutte om dere får x milliarder nye kroner? Ikke bare sitte og vent på pengene, men gå ut og si, vi kan levere så mange millioner tonn ekstra.
tilsvarende i forhold til dette karbonfondet. Gå til dette initiativet og spør, ok, hvor mye støtte trenger dere for at karbonfondet skal spare 10-20 millioner tonn CO2 per år innen 2030? Altså på den måten, hvis vi setter disse konkrete målene, så er det mye lettere å få kanalisert pengene. For ellers er jeg redd for at disse pengene kommer til å bli spredt rundt på mange forskjellige ting, litt her og litt der, men vi må knytte det til noen veldig konkrete mål, og så må vi hjelpe politikerne til å befeste for de målene. Debatten fortsetter her, og vi skal fortsette med å spre kunnskap og løfte dette temaet. Tusen takk for dere som var med i salen, tusen takk til dere som var med digitalt, og til alle innlederne, og tusen takk til Kavli-fondet som støtta denne frokosten også. Og vel hjem alle sammen, Klimafrokost er tilbake i august-september.